Jeg ikke bare er opptatt av å ønske velkommen, kommer til å være her hele tiden og lose oss gjennom dagen i dag, som da varer frem til klokken 15:30. Vi skal få presentasjon om rapportene fra forskerne som har utført det. Vi skal få noen kommentarer fra både fra Bufdir, hva tenker vi om dette, og vi skal få presentert også noen headlines fra Digi Barnevern, som er et viktig utviklingsprosjekt som vi holder på med. Og så vil også NOBO komme med noen synspunkter på bakgrunn av det de har hørt. Så her har vi mulighet til virkelig å få høre godt og grundig om hvordan ser det ut når vi snakker om bekymringsmeldinger og undersøkelser i kommunalt barnevern. Dette blir, vi sa det skulle bli streamet, det blir det ikke, men det blir gjort et opptak som går an å bli funnet senere, sånn at folk kan kikke på det som har blitt sagt i denne, på dette seminaret. Vi har tenkt å si litt grann om, nå har vi sagt litt om programmet, og så litt om de mer praktiske ting. Her er det lett å si noe om nødutgang. Den er direkte dit, så skulle det skje noe, så jeg regner med at vi tar oss ut den veien der. Når det gjelder da i den innlagte pausen, så kan det være behov for teknisk pause også. Da finnes det toaletter til venstre inn i kantinen, og også eventuelt ut den utslippsporten som dere kom gjennom nå, og til høyre. Så skal vi også passe på at dere kommer inn igjen etterpå. To muligheter altså, til venstre inn i kantinen, eller til høyre inn i møteromsseksjonen hos oss. Det var det praktiske. Da litt mer til dette arbeidet som vi holder på med, eller vi skal si noe om der. Bufdir ble fagdirektorat for det kommunale barnevernet i 2014. Før det så hadde Bufdir mange andre oppgaver som var knyttet til det statlige barnevernet, men det var først fra 2014 at Bufdir fikk oppgaver om å også ha en faglig både innsikt og oppfølgingstiltak overfor kommunalt barnevern. Og for å kunne ha en god innsikt i det, så er det selvfølgelig viktig at man har da, får nok kunnskap tilbake om hvordan er det, det ser ut. Mye av dette har jo ligget tidligere også. Jeg tenker på tilsynsrapporter, andre forskningsrapporter. Men vi ønsket også å få våre egne rapporter som stilte på en måte spørsmål til hvordan er det saksbehandlingen i kommunene foregår, for at vi skal kunne gjøre jobben vår som et fagdirektorat. I tillegg så hadde vi sett litt på mulighetene av å jobbe med et kvalitetssystem for å bedre kvaliteten i kommunalt barnevern. Det hadde vi blitt latt oss inspirere fra, både fra Sverige, Danmark, andre steder hvor de hadde et sånn type kvalitetssystem. Og vi var jo godt kjent med at det var store ulikheter i praksis, og at man var bekymret for kvaliteten i saksbehandlingen. Så det var bakgrunnen for det som vi satte i gang med, ved å se litt på både hva er det vi vet fra forskningslitteraturen om undersøkelsesarbeid. Hva er det vi vet, og det er dere kjent med, mange av dere som sitter her, veldig mange som brukte Kvello-modellen. Hvilken rolle har Kvello-modellen hatt? Hvilken rolle bør den ha? Og bør vi jobbe systematisk fremover, men kanskje på en litt bredere base enn det man hadde gjort i Kvello-modellen? Det var bakgrunnen for at vi hadde en rapport om Kvello. Og så er vi nå i en serie av innhenting om kommunal saksbehandling. Har vi nå fått to rapporter nå? Meldinger til barnevernet og undersøkelsessaker til barnevernet. Helt vesentlige, hva skal vi si, områder i saksflyten, både for å fange opp det som er bekymringsfullt og ta på alvor hvordan er det vi håndterer meldinger, men også undersøkelser, hvordan er det vi da går videre etter man har oppdaget noe i barnevernet som man ønsker å jobbe mer med. Veldig viktige områder. Og det vi også vet er, en ting er vi ser når vi leser rapportene fra vår side, er jo betydningen av å ha et godt barnevern.
Vi vet jo at for at barn og unge skal få trygg oppvekst, så trenger vi noen som rekker opp hånda og sier nå er vi nødt til å se litt mer på dette fra det offentlige side. Og vi vet i Norge at i utgangspunktet så har vi en veldig stor tillit til at det offentlige forvalter dette på en god måte. Og for at det skal virke så må vi fortsette også å ha en god tillit. Vi må ha en god tillit til at hvis det er ting som har skjedd som noen melder om, at noen følger det opp. Og vi må ha tillit til at de familiene som blir undersøkt, at de blir varetatt på en god måte. Og det betyr at de kravene som vi skal ha i Norge til et godt barnevern, de begynner nettopp i disse viktige, hva skal vi si, områdene av saksflyten, bekymringsmeldingen inn, kontakten og hvordan vi håndterer det, og hvordan vi går videre med undersøkelse. Det er jo hele grunnlaget for at vi skal få til å kunne iverksette gode tiltak i kommunene, og få til eventuelt gode omsorgsovertagelser lenger frem i veien. Og så er det jo også sånn at kommunalt barnevern har stor myndighet til å gå inn på enkeltpersoners og familiers områder. Det er få andre som har den samme myndigheten i Norge til både å kunne dra hjem til folk, iverksette inngripende tiltak i familiers liv, det både akuttplassere, legge frem saker for nemnda, og nettopp derfor så blir jo det at vi har en god kvalitet i dette arbeidet, blir viktig. Det betyr også at vi skal ha en lav terskel fra myndighetenes side til å gi tydelige signaler om hvilke forventninger vi skal ha til kommunalt barnevern, sånn at vi sikrer oss at den enkeltes rettssikkerhet til å få hjelp blir ivaretatt, men også de som da er familier og skal være, trenger samhandling med barnevernet, at deres rettssikkerhet og deres behov for støtte og samhandling, at dem blir ivaretatt. Vi vil, etter vi har fått presentert dette, så vil vi si litt om hvordan vi oppfatter resultatene, og så er det klart at direktoratet vil følge opp disse rapportene i etterkant, nettopp ut fra et myndighetsperspektiv. Hva tenker vi skal til? Da er vi vel ved det som, vi er ikke på den, vi er egentlig på presentasjon av forskningsrapportene. Og det skal jeg, vil tro at forskerne selv presenterer seg og går gjennom rapportene frem til klokka ett. Jeg ser dere barna våre, da. Svein Arild Vis heter jeg. Og har i 4 år vært prosjektleder for denne studien av om barnevern og barnevernets undersøkelsesarbeid. Men jeg har jo ikke født alle disse barna alene. Vi er veldig mange som har jobbet i dette prosjektet, og det har vært et samarbeid mellom Universitetet i Tromsø, NTNU, North Research og Universitetet i Bergen. Så med meg her i dag så har jeg Camilla Lauritsen, Øyvind Kristiansen og Karen Havn. Men i tillegg så er det jo også mange flere som har vært med å skrive på disse rapportene, og det er jo for det første Toril Kjellflott, Gro Ulseth, det er Kirsten Bukkerustad, takk skal du ha. Og det er Annette Iversen, det er Fredrik Jarlby, Marte Knag Fylkesnes og Reidun Nygaard. Så vi er veldig mange som har vært engasjert i dette arbeidet. Vi skal bruke den første delen nå fram til beinstrekken på å gå gjennom hovedinnholdet i delrapport 3. Og delrapport 3 handler jo om det som skjer i den såkalte meldingsuka. Jeg går ut fra at dere kjenner til at barnevernstjenestene, når man får en melding, har en uke på seg til å fatte en beslutning, da, om man skal gå videre med en undersøkelse, eller om denne meldingen skal legges bort uten å gjøre noe mer. Vi skal se på hva som kjennetegner meldingene, hvordan de arbeider med meldingene, og ikke minst da, hva som har betydning for om en sak legges bort eller går videre til undersøkelse.
Jeg burde også kanskje egentlig takke dere i Bufdir for å ha gitt oss tilliten da, til å gjøre dette prosjektet, fordi at det krever tillit egentlig fra veldig mange parter og veldig mange instanser for at vi som forskere skulle få anledning til å reise rundt på barnevernkontor i 16 kommuner og bydeler over hele landet og lese og gå gjennom og kode og lage en database av hvordan man har jobbet og hva innholdet har vært i 1365 barnevernssaker som har vært tilfeldig trukket ut. Og det her er jo sånn sett et helt unikt materiale, vil jeg si, som gir grunnlag til å besvare veldig mange av de spørsmålene som direktoratet skal svare på, og andre ting som vi vil jobbe med i årene som kommer. Vi har brukt mye analyser av dette kvantitative materialet, en tallfesting av hvordan man jobber i barnevernet, til å be om innspill fra saksbehandlere om hvordan dette er å forstå, hvordan for bedre da, å forstå hvordan man resonerer, og hvordan man arbeider, og hvorfor man fatter de beslutningene man gjør i en meldingsavklaring. Det har vært fokusgrupper. Vi har sett på nærmere på 117 begrunnelser fra disse sakene. Sett på hvordan det er formulert, hva innholdet i begrunnelsen er. Vi har snakket med lederne om organisatoriske forhold, om rammebetingelser og om rutiner og fagsystem. Og det har også vært en vignettstudie hvor man har diskutert hypotetiske saker. Så alt dette materialet samlet er jo det som nå, hva skal jeg si, har gitt oss da en helt enormt stor detaljkunnskap om hvordan det arbeides i løpet av en barnevernundersøkelse. Og derfor har disse rapportene dessverre blitt litt tykke. Men vi føler også litt ansvar, vil jeg si da, som forskere for å, når vi først har gått igjennom alle disse sakene og kunne gi en så detaljert og ikke minst riktig bilde og beskrivelse av hvordan barnevernstjenestene faktisk arbeider som mulig. Så derfor så synes jeg kanskje det er verdt å minne på da, at selv om vi tar noen høydepunkter her i dag, så er det veldig mye mer som ligger bak i disse rapportene som ikke vi har sjans å gå gjennom nå. Her har vi jo en liten by, kan man kanskje si. Og det illustrerer jo da alle de forhold som kan tenkes å ha betydning i en barnevernundersøkelse. Det er, jeg skal komme litt nærmere inn på det. Av alle de sakene vi har sett på, så inneholdt de til sammen 3746 bekymringer. Så det betyr jo at det er mange bekymringer, det er flere bekymringer i de fleste sakene. Og alle disse bekymringene og sakene gjelder barn i alle aldre, men man ser dere aldersfordelingen på dem. I noen bor med begge foreldrene, noen bor med en foreldre, og så videre og så videre. Og det er mange familiekonstellasjoner her da. Noen har foreldre som er norske, mens overraskende mange bor i familier hvor en eller begge foreldre kommer fra et annet land. Og det er det vi kaller barn med innvandringsbakgrunn. 39,5% av sakene våre er barnet en eller begge foreldre med innvandringsbakgrunn. De fleste av dem kommer fra Asia og Latinamerika. En litt mindre andel, 7% fra Afrika, og en liten andel fra mer vestlige land. Av de 1365 meldingene så blir 17% henlagt. Det blir ikke gjort noe mer med etter den første uka. Og det er jo det samme som den nasjonale statistikken viser egentlig, og det betyr jo at vi har fanget et representativt og dekkende utvalg av saker. Vi har sett på 1123 undersøkelser. Av disse blir 60% henlagt. Og det betyr at det er 446 igjen som står med et hjelp- eller omsorgstiltak.
Og dette bildet sier jo noen ting om hvor mye arbeid, hvor stor del av barnevernets arbeid som går med til disse undersøkelsene. De fleste familiene barnevernet er i kontakt med møter jo bare en undersøkelse. Det understreker, tror jeg, viktigheten av det arbeidet som direktoratet holder på med, og viktigheten av å forske videre også på dette. Og nesten halvparten av alle sakene som undersøkes har vært meldt tidligere. Og det er et... Siden noen spør på hva er det som overrasket dere i prosjektet? Jo, det er en liten overraskelse at det er så mange saker er kjent fra tidligere meldinger. Ok. Og hvis dere tenker tilbake på denne landsbyen vi hadde i stad, da, så er jo det vi har prøvd å forklare og forstå, er jo hvorfor og hvordan barnevernet fatter de beslutningene de tar. Og da snakker vi jo i hovedsak om tre typer beslutninger. Det er beslutning om å undersøke, det er beslutning om å henlegge eller gi et hjelpetiltak etter undersøkelsen, og så er det jo en beslutning om hva slags type hjelpetiltak det skal være. Og da må vi jo tenke oss at det er mange ting som spiller inn og har betydning for den beslutningen. Det kan være kjennetegn ved saken, det kan være kjennetegn ved den som arbeider med saken, hvordan man velger å arbeide med den. Det kan være kjennetegn ved organisasjonen og tjenesten, eller det kan være andre eksterne faktorer som ligger utenfor barnevernstjenesten. For eksempel hvilken kommune man er i, og hva slags befolkning som bor i den kommunen. Og veldig mye barnevernforskning har, i hvert fall inntil nå, vært basert på mindre utvalg, som gjør at det er begrenset hva slags analyser det er mulig å se på. Og da ser man gjerne på sammenhengen mellom to variabler. Da. Det gir et visst innblikk. Så kan man gjøre multivariable analyser, hvor vi samler alle variabler som synes å henge sammen med utfallet av en beslutning, og ser på hvilke av de er de viktigste. Det er også ganske vanlig. Det som ikke har vært så vanlig i barnevernforskningen hittil, det er jo SEM-analyser, hvor vi kan se på hvordan mange variabler påvirker hverandre i en rekke eller i en kjede, som jo gir en mulighet da, for å se på hele denne kompleksiteten i saksgrunnlag på en mer detaljert og nyansert måte enn det man kan gjøre med andre typer tilnærminger. Så hva handler meldingene om? For det første så, eller vi har, når vi har sittet med alle disse sakene, mappene og de elektroniske fagsystemene foran oss, så har vi kategorisert innholdet i meldingene, i undersøkelsesrapporter og i begrunnelser for tiltak i henhold til tre hovedområder. Og det er barnets utvikling og behov, det er foreldrenes omsorg, og det er familie- og miljøfaktorer. Du leste tankene mine. Og når det gjelder barnets utvikling og behov, da, så ser dere her de, ja, hvor mange er det? De kategoriene det er oppdelt i. Barnets generelle utvikling, psykisk helse, kriminalitet og rus, barnets atferdsvansker, fungering i skolebarnehage, barnets emosjonelle fungering, relasjon til jevnaldrende eller sosial fungering, samspill og tilknytning til voksne, og konflikter med voksne. Og de tallene dere ser bak her, det er jo da inneholder den spesifikke bekymringen. Når det gjelder foreldreomsorg, så handler bekymringene om fysisk mishandling, psykisk mishandling, seksuell overgrep, beskyttelse av barnet. Så er det et fåtall saker som handler om forholdet til andre tjenester, enten at man ikke følger opp, eller at man ikke møter innkalling til helsetjenester og tannlege. Noen få barn mangler en omsorgsperson av ulike grunner. Og så har vi jo disse
som er kategorien som handler om stimulering, veiledning og grensesetting, som veldig som er jo oppdragelsespraksis, kan man kanskje si. Og grunnleggende omsorg som handler mer om, om rutiner og materielle forordninger og slike ting. Så den hyppigste bekymringen er jo grunnleggende omsorg. Og, men vi ser også 15% av meldingene handler om bekymring for at barna har vært utsatt for fysisk mishandling. Og så har vi de siste. Det er jo de som da ikke er relatert til foreldrenes omsorgsutøvelse, men som handler mer om forhold i familien eller i nærmiljøet. Og her er jo de viktigste foreldrenes psykisk helse, vold i hjemmet og konflikter mellom foreldre, som alle de ligger mellom 15% og 20%. Og rus. Og rus. Og det som jeg synes er verdt, det dette bildet tegner, alle disse bekymringene tegner et bilde av at det er ingen bekymring som forekommer i over 20% av sakene. Det er veldig sammensatt. Og det er ikke nødvendigvis så lett å sammenligne alle disse forskjellige sakene da. Men det har vi likevel prøvd å gjøre. Og se på. Dere husker jeg sa at det er mange flere meldinger, det er mange bekymringer per melding. Så det vi har gjort er jo å se på hva slags type bekymringer er det som oftest opptrer samtidig. Og da ser vi jo, kan vi dele inn i to hovedtyper av bekymringsgrunnlag. Det ene er jo de som er utløst av en eller annen hendelse. Og det kan være noe barnet har gjort, eller det kan være at barnet forteller om at man blir slått hjemme. Det kan være at man har mistanke om at barnet har blitt utsatt for seksuelle overgrep, vold hjemme, kriminalitet, rusbruk. Meldinger som kommer da, fordi det utløses av noe som har en eller annen hendelse som har skjedd. Der har vi de, ja. Mm. Så dere ikke den i sted? Ja. Men hva med alle de andre? De som er bekymringer som har utviklet seg over tid. De kan oppsummeres i tre hovedtyper av bekymringer. Eller tre hovedtyper av saker er kanskje rettere å si. Den ene førstesakstypen, det er meldinger som tar utgangspunkt i at barnet viser symptomer på å ha et eller annet problem. De får knyttet til fungering og mestring i livet. Alle disse som er blå på venstre siden her. Og at det da ofte knyttes til at man tror det skyldes, eller i hvert fall henger sammen med, vansker eller mangler i foreldrenes stimulering, veiledning og grensesetting. Og at et dårlig foreldre-barn-samspill også i noen saker henger sammen med at foreldre selv opplever at de er slitne. Så det er liksom en type sak. Foreldre som strever med oppdragelsen fordi de enten har et barn som er vanskeligere å hanskes med enn andre barn, eller fordi man har møtt barnet på uensiktsmessige måter som gjør at barnet har fått problemer og gjennom det har blitt vanskeligere å hanskes med. Den andre typen er meldinger som handler om i hovedsak foreldrenes vansker da. Særlig knyttet til psykisk helse og til foreldrekonflikter. Det kan handle om samvær, det kan handle om oppdragelse, det kan handle om andre ting. Og hvor det at foreldre ikke, skal man si, klarer å skille barnets
behov da, fra sine egne vansker og konflikter, men kanskje trekker barnet med i det, og, og ikke evner å se barnet godt nok, gjør at man lurer på om det er at man blir bekymret for barnets utvikling. Den tredje typen, eller tredje typologien, det er jo disse sakene som tar utgangspunkt i at familien har forskjellige typer sosiale og økonomiske problemer. Stressende livshendelser i familien som kanskje går ut over den grunnleggende omsorgen, og hvor det også knyttes til bekymring for barnets generelle utvikling. Så disse tre typene er jo sånn sett da, tar jo for seg hver sin side av trekanten på en måte, men allikevel slik at alle disse typologiene har jo i seg enkeltelementer fra både knyttet til barnets fungering og knyttet til foreldreomsorg og knyttet til sosiale og økonomiske problemer. Da skal Camilla få lov til å si litt mer om hvordan man arbeider ja. I løpet av denne første, med disse meldingene i løpet av den første uka. Ja. Det blir litt plass, eller skal jeg låne deg med? Nei, viktig plass. Ja. Ja, da skal jeg få lov til å si litt om hvordan man jobber med meldingen. Og der er det jo kjempestor variasjon, men jeg tenkte jeg skulle bare starte med å ta utgangspunkt i de dataene vi har fra journalene. Og som dere ser, så i de aller fleste sakene, så klarte vi ikke å finne noe i saksdokumentene om at det gjøres så veldig mye mer i meldingsuka enn å fatte en beslutning. Og da enten om å henlegge eller å undersøke. Så her i denne tabellen så har vi delt det inn i henlagte og undersøkte meldinger. Og da kan vi jo begynne med å se på de henlagte. Og altså 70% av de henlagte meldingene, så har man ikke gjort noe annet i meldingsuka enn å fatte beslutning om å henlegge. I 9% av sakene så har man hatt en samtale, en sånn utfyllende samtale med melder for å kanskje få avklart noen ting som kanskje var litt vagt. Ja. Også i ytterligere 4,5% så har man også tatt kontakt med andre instanser for å oppklare ting som kanskje var litt uklart. Snakker jeg høyt nok? Sånn at dere hører meg der bak. Det var bra. Det er ingen av de henlagte meldingene der man har drøftet det eksternt med andre. Da. Men så kan dere se at det er faktisk i nesten 20% av de henlagte meldingene så har man tatt kontakt med foreldrene og hatt en oppklarende samtale med dem. Og faktisk i nesten 3% så har man også snakket med barnet om innholdet i bekymringen, før man har besluttet om man skal åpne undersøkelse eller ikke. Og det ser vi jo da, tallene i den andre kolonnen er jo tilsvarende da. 81% av de meldingene som går til undersøkelse har man ikke gjort noe annet enn å fatte beslutning. 10% har man snakket med melder. 1,2% snakket med annen instans. Og 1,2% har man drøftet det eksternt, og så har man hatt i noen tilfeller samtale med foreldre og barnet da, men som har gjort at bekymringen har blitt forsterket, sånn at man har valgt å åpne en undersøkelse da. Men det jeg skal ikke snakke så mye mer om de journaldata nå, tenkte jeg skulle gå litt inn i det kvalitative materialet som vi har, som er basert på de intervjuene med lederne og saksbehandlerne. Da starter jeg litt med hva er det lederne forteller oss da om arbeidet med meldingen. Og det vi trekker ut av det er at det er en ganske ulik praksis i forhold til hvordan man håndterer en mottatt melding. Det er ulike rutiner ved kontorene for hvordan man tar dem videre da. Det kan være at man har mottaksteam som jobber liksom bare med å se på meldingen. Det kan være at altså i noen tjenester så har man barnevernsvakt som gjør den første vurderingen av innkomne meldinger.
Og så det noen plasser der man fordeler meldinger på saksbehandlere etter kapasiteten med en gang de kommer inn, og så det saksbehandleren som skal følge den som vurderer da om den skal henlegges eller undersøkes. Og det lederne var veldig opptatt av, det var at de ønsker å henlegge i veldig liten grad. De vil ha en lav terskel for å undersøke, for de sier noe om at når folk faktisk melder i bekymring, så vil de ta det på alvor at det ligger noe i det. Så når de vurderer om meldingen skal henlegges eller tas videre, så er det noen kriterier som de forholder seg til da. Og det er alvorlighetsgrad, og så gjør de jo en akutt vurdering. Er dette noe som haster? Historikk spiller også inn. Kjenner de familien fra før av, og ja, kan liksom tenke seg til hva det kan dreie seg om. Og så er det barnets alder. Det er også betydning. Og så er det jo sånn at de sier jo ganske tydelig at det er jo forskjell på meldinger. Noen meldinger er enklere å vurdere enn andre. Useriøse meldinger kan de med litt erfaring lett kjenne igjen da. Og så er det jo noen meldinger som er vanskelig å undersøke, som kan gå på kanskje at man har sett noen på gata som man så med et barn og som man ble bekymret for. Men det er jo umulig å finne ut av hvem det var. Og så er det de meldingene der barnevernet åpenbart er feil instans. Og også meldingen der familien er kjent og kartlagt. Så det er de som er enklest å vurdere. Og så er det også en fellesnevner i ledergruppa er at de sier at det er jo ikke sånn at det er en saksbehandler som sitter og vurderer dette. Man gjør det jo i et kollegium. Så det er jo et felles ansvar. Okay. Da hopper vi til disse fokusgruppen som består av saksbehandlere. Vi har 41 saksbehandlere som har vært med i disse intervjuene. Og altså, i hovedtrekk så er det veldig mye samsvar mellom det saksbehandlere sier og det lederne sier om, eller det de var opptatt av når vi snakket om arbeid med meldinger. Det er at de jobber med meldinger på forskjellige måter. Og det er jo litt ulikt organisert rundt mottak av melding og vurdering og beslutning. Så er det jo sånn at noen tjenester så gjør man veldig lite annet enn å bare ta imot meldinger. Andre kontakter melder, som jeg var inne om, for å få informasjon. Andre kan ta kontakt både med melder og med familien som bekymringen gjelder. Og noen velger i tillegg å ta kontakt med offentlige samarbeidspartnere. Ok, men det er et tema som jeg hadde veldig lyst til å trekke spesielt fram. Det som veldig mange var opptatt av, det er de her såkalte mini-undersøkelsene. Hva er det de oppfatter at de har lov til å gjøre i denne meldingsuka? Og noen sier at ok, vi tar inn alt, og vi undersøker for mye. Og når vi prøver liksom å finne ut hvorfor sier dere det, hva er det kommer av? Så knytter man det til føringer fra fylkesmannen. Jeg skal komme litt tilbake til det. Men det er mange som tenker at for få meldinger henlegges, fordi at de oppfatter at de ikke har mulighet til, eller lov til, å innhente bare kanskje noen sånne små tilleggsopplysninger som kunne ha gjort at dette ikke trengte å bli en åpnet sak, men at man kunne bare fortere avklare at her er det ikke grunn til bekymring. Så saksbehandlerne ga uttrykk for at det ville være nyttig for om de kunne innhente noe mer informasjon i meldingsuka, sånn at de kunne vurdere og beslutte henleggelse på et sikrere grunnlag. Da. Og da er det tilbake til dette med fylkesmann. Altså, mange av saksbehandlerne snakket om at fylkesmenn har hatt forskjellige føringer i forskjellige fylker. Men hovedbeskjeden som de har vært opptatt av har gått på det her med at man skal åpne alle meldinger man får fra offentlige instanser, uavhengig av innhold. Og så er det noen da som mener at man har gått litt bort ifra det i den senere tid. Det er ikke sånn at alt åpnes automatisk, men fordi at man ser at det blir en del uheldig ressursbruk. At man åpner sak på helt grunnløse meldinger da. Så det er jo en ting man kan, det her er jo veldig interessant å drøfte da, og det, vi har jo skrevet mye om det, men
Jeg skal ikke snakke mer om det akkurat nå. Men det er jo det er spennende det her med, hva er det, at de ikke er helt klar over hva er det vi har anledning til å gjøre i denne meldingsuka. Ok, og så har jeg også lyst til å si noe om ulike måter å organisere seg på i forbindelse med, mottak av en melding, for det var de også veldig opptatt av. For noen jobber jo etter spesialistorganisering, det vil si at de har sånne team som mer organisert rundt vurdering av bekymring, så har de et team som jobber med undersøkelse, med tiltak, ja, forskjellige, det heter veldig forskjellige ting i forskjellige kommuner. Men så har du jo også generalistmodell der, man, ja, en saksbehandler gjerne følger en, større del av en, sak. Ikke bare holde på med, melding, for eksempel. Ok, så det var mange som snakket om det i intervjuene, og de som hadde spesialistmodell, det var mange som sa at de syntes det var positivt å få lov å fordype seg og reindyrke bare en del av det barnevernfaglige arbeidet. Mens i små og mellomstore tjenester så blir man kanskje litt mer sårbar når man spesialiserer seg. For man har mer behov for at folk kan utføre mer enn en spesialisert oppgave. Så at man har behov for at saksbehandlere mestrer alle kjerneoppgaver i barnevernet, og ikke bare meldingsvurdering. Så jeg tok med et lite sitat på det fra en av tjenestene som sier at ja, vi har vært veldig spesialisert i mange år, men så så vi ganske mange svakheter med det etter hvert, for at det ble veldig mange ulike kulturer og ulike arbeidsmåter, og hvis noen da ble sykemeldt på undersøkelse, så var det liksom ingen som kunne bidra, og det ble veldig sårbart. Så det vil, virkeligheten vil jo være veldig forskjellig i små og store tjenester, ettersom hvor mange er det som jobber der. Ja. Ok, så det vi har prøvd oss å bare sette det sammen, litt samlet, de ulike variantene på ulike måter man kan gjøre dette meldingsarbeidet på. Så det her er jo fra det helt enkle med fra at en melding kommer inn og du åpner undersøkelser uansett, til flere varianter der du kan kontakte melder og kontakte melder, familie og samarbeidspartnere. Og ja, sånn for å få litt mer tilleggsinformasjon før du tar din beslutning, skal dette henlegges, eller skal vi undersøke videre? Jeg tror det er din tur igjen. Ja. Ja. Og bare for å følge opp den her kommuneforskjellen litt, den her tabellen viser de 16 tjenestene. Nå sa jeg kanskje ikke det innledningsvis, men det er altså snakk om 6 bydeler fra de 3 største byene. Og så er det 5 mellomstore kommuner med 50-80.000 innbyggere, nei 20-80.000 innbyggere. Og så er det 5 mindre kommuner da, med mellom 10-20.000. Så vi har ingen bittesmå kommuner, det har vi ikke. Og her ser dere i denne første kolonnen andelen saker som meldinger som er henlagt uten undersøkelse. Og den viser en variasjon mellom 4% og over 40%. En veldig stor variasjon. Men hvis vi tar hensyn til, da, sånn som Camilla har sagt, at det arbeides litt forskjellig med meldinger i de forskjellige tjenestene, at noen sender alle, nesten alle meldinger videre til undersøkelse, så kan vi ta ut de sakene der undersøkelsen bare har vært i 7 dager, eller der undersøkelsen ikke har hatt noen aktivitet i det hele tatt. Og her ser dere prosentandelene på det i de forskjellige kommunene. Så hvis man legger sammen de henlagte meldingene og de undersøkelsene som i realiteten kanskje ligner veldig mye da, på det noen andre tjenester gjør i løpet av meldingsuka, så får man jo her da, andelen saker som har vært avklart relativt hurtig i løpet av en ukes undersøkelse. Og da ser man jo at disse enorme forskjeller jevnes ut. Det er fortsatt forskjeller, men det jevnes mye mer ut. Så veldig mye av kommuneforskjeller kan nok tilskrives forskjellig lovforståelse av hva man kan og bør gjøre i løpet av meldingsuka. Jeg må gå fort videre. Vi har sett på terskler. Og jeg tror det er behov for å forklare kjapt hva vi mener med terskel.
Vi vet jo at sannsynligheten for at en melding henlegges, det er 17%. Og så det betyr at noen type saker da har større sjans for henleggelse. For eksempel henleggelse, hvis saken gjelder 16-17-åringer, så er henleggelsesraten 26%. Og de har to ganger så stor sjans for henleggelse dersom det er snakk om en ungdom. Dersom det er snakk om et barnehagebarn, så er det lavere sannsynlighet for henleggelse. Og i dette spesifikke tilfellet 12,8%. Så terskel går opp og ned, avhengig av hva som kjennetegner saken. Jeg ble litt overrasket over at alle filene kom samtidig. Ok. Det var ikke meningen at vi gjør det. Så det her krever en forklaring, da. Her borte, jeg må kanskje løpe og peke, da. Her har vi terskel. Og her har vi, rundt her har vi alle variabler som kan tenkes å påvirke om terskelen går opp eller ned i, hvis du sitter med en konkret sak foran deg og tenker deg, nå skal jeg prøve å gjette om denne saken ble henlagt eller gikk til undersøkelse. Så ved å se på alle disse variablene, så kan du gjette ganske bra på hva som skjedde med saken. Og nå har vi sett på alle disse i sammenheng, da. Så det første vi ser er jo at når det gjelder kjennetegn ved barn og familie, så har ikke barnets alder noen betydning. Det er ingen direkte sammenheng når du kontrollerer for alle andre forhold. Det betyr at det er antageligvis kjennetegnet ved meldingen som egentlig forklarer den variasjonen i alder. Når vi ser på barn med innvandringsbakgrunn, så er det en direkte sammenheng. Det betyr at hvis barnet har foreldre som er født i et annet land, så er det større sjans for at meldingen undersøkes, uavhengig av hva innholdet i meldingen var. For det har vi kontrollert for. Og her har vi da de forskjellige typene bekymringer. Og jeg tror det er viktig å si at det er det som forklarer mest. Det er det aller viktigste. Det er det som har størst betydning for om saker henlegges ikke. Det er jo hva man var bekymret for, og det er jo rimelig og bra. Og hvis dere husker de her tre typologiene fra i sted, så er det altså sånn at type 1-meldinger, som handler om at det er symptomer på at barna har problemer, og det knyttes til foreldrenes omsorg og oppdragelse, de har større sjanse for undersøkelse. Uansett om det er i tillegg er en episodisk hendelse. Type 2-meldinger som handler om konflikter mellom foreldre og foreldres psykiske problemer som går ut over barn på en eller annen måte. Her er det ikke en direkte sammenheng. Så det betyr at sannsynligheten her er omtrent 17%. Med mindre det er bekymring om familievold, da hvis det er en tilleggsbekymring om familievold i slike saker, så er det en høyere terskel for henleggelse. Da undersøkes de oftere. Og denne tredje typen, sosiale belastninger og mangler i grunnleggende omsorg, de har også større høyere terskel for henleggelse. De undersøkes oftere. Og så kommer disse episodene, da, episodemeldingene. Og det er naturlig nok bekymring om seksuelle overgrep har større sjanse for undersøkelse. Vold mot barnet har større sjanse for undersøkelse. Familievold har større sjanse for undersøkelse. Og foreldres kriminalitet, eller barnets ruskriminalitet, har mindre sjanse for undersøkelse. De henlegges oftere. Foreldres rus problemer har større sjanse for henleggelse dersom familien er kjent fra før. Så har vi til slutt disse organisatoriske og eksterne forholdene. Kommunestørrelse har betydning for hvordan man arbeider i meldingsuka. Og hvis man har en praksis hvor man oftere kontakter foreldre i løpet av meldingsuka, så er det større sjanse for henleggelse.
Fagsystem og organisering vi usikre på. Det har kanskje ikke så mye å si. De tjenestene som har høy meldingsbelastning, altså som får flere meldinger per barn som bor i kommunen, de har lavere terskel for å undersøke, høyere terskel. De henlegger mer. Så det har betydet. Og her er den fulle og hele kompleksiteten. Og jeg skal ikke gå gjennom det, men det illustrerer bare da at det er vanskelig å tenke seg at man kan lage en oppskrift på hvordan man skal behandle alle typer saker og bekymringer. Det vil alltid være skjønn, og det er ikke mulig å komme bort fra det. Og det sier også noe om alle de mulige inngangene en undersøkelse har da, som Øyvind og Karl skal snakke mer om etter en liten beinstrekk, tror jeg vi skal ha, ifølge programmet. Da er det 10 minutter benstrekk og refleksjon og nettverksarbeid. Vær så god. Og så kommer Karen Hallen, min kollega i Bergen, inn underveis og ser litt spesielt på hva skjedde med bekymringene fra meldingen startet til undersøkelsen var ferdig gjennom det materialet. Så er det jo sånn da, at den meldingsuka, den meldingsfasen, den er 1 uke, og undersøkelsesfasen, den er 12 uker, ikke sant? Sånn i utgangspunktet. Og det bærer dette stoffet litt preg av. Sånn at i enda større grad så blir det nok det som, i hvert fall jeg presenterer, et veldig sånn overordnet blikk på dette her, og detaljene må dere lese i rapporten. Men det var 4 hovedproblemstillinger som vi skulle belyse, særlig da, knyttet til undersøkelsesarbeidet og undersøkelsesfasen. Ikke minst hva man gjør, hva som ligger i vurderingene, og når vi ser alt i sammenheng, hva er det som har størst betydning for utfallet, altså beslutningen om å henlegge, eller å fatte vedtak om tiltak etter avsluttet undersøkelse. I tillegg så var det dette med kjennetegnene ved barn og familie, det kommer ikke til å gå noe nærmere inn på. Scenarik har snakket allerede om hva som er vårt datamateriale. Først og fremst da dette kvantitative materialet, som da gikk fra 1365 meldinger til 1123 undersøkelsesaker. Og så har vi da i tillegg et kvalitativt materiale, som delvis er tekstutdrag, og dessuten da lederintervjuer og fokusgruppsintervjuer. Så det jeg skal si nå før jeg slipper Karen, det er hva gjør man når man undersøker? Og faktum er rett og slett at det finnes egentlig ingen forskning på hva som er på en måte innholdet i undersøkelsesarbeidet, sånn kvantifisert. Vi vet at det er 3 måneder, vi vet noe om hvor stor andel som går ut over 3-månedersfristen og så videre, sånne ting. Men hva er det man gjør i løpet av denne fasen? Og det ser vi litt på, og vi gjør det da som en utgangspunkt i et representativt utvalg, så dermed så mener vi kan si noe om det. 3 måneder fra meldingsavklaring til beslutning i utgangspunktet. Men det første som er interessant, det er at når vi ser hele dette utvalget på 1123 undersøkelsesaker, så går det faktisk i gjennomsnitt 19 dager fra meldingen ble bestemt at man skulle undersøke, til man faktisk satte i gang undersøkelsen. Altså nesten 3 uker av de 12 ukene man har, er på en måte da gått. Mange forskjellige grunner til det, men vi skal ikke gå inn på det, det står litt om det i rapporten. Noe er ferien, noe er sykdom, noe er at familien ikke får tak i, og så videre. Det er enda flere grunner. Men det er jo verdt å merke seg, da. Og det er jo spørsmål også om hvor heldig det er. Og nå må jeg da med en gang igjen si dette jeg presenterer, er jo først og fremst da gjennomsnitt. Og det er stor variasjon mellom sakene, og delvis også mellom tjenestene. Den variasjonen forsvinner i det jeg sier nå, for det er rett og slett ikke anledning til å oppholde seg så mye ved det. Men ok, så er man da i gang. Hva gjør man i løpet av undersøkelsesfasen? Jo, man utarbeider en undersøkelsesplan. Jeg vet at det er litt vanskelig for dere å se her nede. Her står det at i 53% av disse undersøkelsene så var det utarbeidet en plan for undersøkelsen. Det som vi kunne identifisere som en undersøkelsesplan.
Det vi fant der, var at de var veldig ofte preget av standardformuleringer. Stort sett så handlet de om hvilke samtaler som skulle foretas, i hvert fall sånn som man så når man startet undersøkelsen. Møter, hvem man skulle hente inn informasjon fra. Det var veldig sjelden at det sto noe om hva skal være tema for undersøkelsen. Har vi noen hypoteser som vi vil på en måte finne ut av ved undersøkelsen? Det kunne vi se relativt lite til. Og vi mener jo da, faktisk for å ta det som et slags sånn et funn og en implikasjon, at man i større grad kunne tematisert undersøkelsen i en undersøkelsesplan med tanke på å på en måte gi undersøkelsen en retning i større grad enn det man har. Her finner vi variasjoner. Vi finner tjenester og saker hvor dette er gjort, men altså gjennomgående så er det noe vi synes det kunne vært absolutt mer. 2,9 møter i løpet av undersøkelsesfasen med omsorgsperson. Da har vi tatt mor eller far, eller mor og far sammen. Inkludert det som da er skjeve hjemmebesøk. Jeg har ikke tid til å kommentere, liksom, er det rimelig som et gjennomsnitt? Men altså, det er gjennomsnittet, tre samtaler. Man kan jo tenke seg at det første er en start, det andre er informasjonsinnhenting, og det tredje er å avslutte og konkludere. Men hvis man tenker da hele variasjonen igjen, så ja, kan man kanskje tenke at det er litt lite, men sett også i lys av det som Svein Arild og Camilla fortalte, om disse mini-undersøkelsene som man av og til gjør, så er det kanskje ikke så rart at gjennomsnittet blir sånn som dette. 1,4 møter med barnet i gjennomsnitt. Og her er det samme. Er det mye? Er det lite? Det er nok kanskje overraskende lite, for det ene ting er at de møtte barnet, for eksempel når de var på hjembesøk, eller barnet kom sammen med mor eller far, men kun i 60% av sakene, så var det en direkte samtale med barnet. Vi synes jo det er overraskende lite. Hvis vi igjen skal forstå det, så må det jo være litt i lys av det at det er en del mini-undersøkelser her, korte avklaring og så blir saken henlagt, og vi må også ta hensyn til det, at 50% av disse barna som det startes en undersøkelse på, har vært meldt tidligere. I noen tilfeller var det nok så nylig. Og da kan det være grunn til at man ikke tar en ny samtale med barnet. Kanskje. 54% av sakene, undersøkelsesakene, hadde man hatt et hjembesøk. Altså i halvparten. Det som er interessant med disse funnene, for vi har lagt frem disse for en del av kontaktpersonene og saksbehandlerne i fokusgrupper. Og det de sier da er jo, men hvis dette var enda nyere materiale, hvis dette var i dag, så ville tallet vært mye høyere på alt dette. Jo, og det er klart at det kan godt hende, at det er riktig. Men det er jo også noe at når de tenker på sine undersøkelsesaker, så tenker de som regel på de som er litt mer komplekse, og som tar litt mer tid, og som de bekymrer seg mye for, eller jobber mye med. Og da forsvinner gjerne en del av de sakene som på en måte er mer sånn løpende fort gjennom. Så vi tror at det, kanskje i dag så ligger et sted mellom dette tallet kanskje, og det de selv tenker seg. Vi har vært ganske romslige når vi har karakterisert noe som observasjons- og samspill. Egentlig bare hvis det er omtalt et eller annet som har med samspill etter et hjembesøk, eller etter noe som er en observasjon. Og det er altså noe som forekommer da i 27% av saken. Det som er interessant akkurat rundt disse tingene her, er jo, hva er det vi vil når vi går på hjemmesøk? Hva er det vi vil når vi vil observere? Og i både fokusgruppene med kontaktpersonene, men også med lederne, så var det veldig mange som var inne på dette her. At faktisk så bør vi bli bedre med å være mer bevisst på hva er hensikten med det, og hva forventer vi å få ut av å gå på et hjemmesøk og gjøre observasjoner. Som denne lederen sa, kanskje dette er noe vi skal begynne å snakke om. Hva gjør vi på hjemmebesøk, og hva ser vi faktisk etter? I 2,5 instanser hentet man informasjon fra i løpet av undersøkelsen. Og det var først og fremst da de instansene, eller tjenestene, eller etatene som har den daglige kontakten med barna, altså barnehage, skole, skolehelsetjeneste, helsestasjon. I mye mindre grad fra mer spesial hjelpetjenester, type BUP, NAV og så videre. Men det var også selvfølgelig av de også.
Vi kunne identifisere noe som vi kalte en rapport etter undersøkelsen i 79% av sakene. Og her har vi også vært veldig liberale, hva skal vi si, inkluderende, åpne, lav terskel, et eller annet dokument, og så veldig ofte fant vi en skikkelig rapport. Mange gode rapporter, vil jeg si, også med gode vurderinger. Men veldig ofte fant vi egentlig et brev, eller noe som var en henvendelse til foreldrene, hvor saken ble oppsummert og konkludert. Andre ganger så var det et notat, og ulike former for dokumenter som på en måte sa noe om hvorfor denne saken nå er enten henlagt, stort sett var det henleggelser, eller der hvor det var vedtak om tiltak. Og som Svein Arild og Camilla allerede har vist, 60% av undersøkelsene endte med en henleggelse, ca. 40% ender med tiltak. Det betyr jo da faktisk, med utgangspunkt i alle meldingene som kom inn, at bare en tredjedel av alle meldinger til barnevernet ender med tiltak. Og disse tallene er helt identiske med den nasjonale statistikken. Så det bekrefter for så vidt at vi har et representativt utvalg, men det gir også grunn til noe vi drøfter i rapporten. Hva betyr det? Hvordan skal vi tenke rundt det at kun en tredjedel av alle meldinger på barnevernet ender med tiltak? Og det her impliserer mange diskusjoner i seg selv. Helt til slutt noe om kveldemalen, det har vi også undersøkt. Hvor mye er den brukt? 9 av disse 16 tjenestene hadde benyttet den, det vil si at det var da altså 7 tjenester som ikke hadde benyttet den i det hele tatt. De 9 hadde gjort det i varierende omfang når det gjelder på en måte hvor mye av malen, og når det gjelder hvor mange saker. Og når vi ser på hele dette utvalget av 1123 undersøkelser, så var det da 20% av de hvor kveldemalen var brukt. Og igjen så har vi lagd en lav terskel på om vi har identifisert det. Det vil si om vi har kjent igjen, hva skal vi si, overskrifter fra kveldemalen. Eller for eksempel om vi kjenner igjen at de har brukt da henvist til risikobeskyttelsesfaktorer i tråd med Kvelos lister. Og det var jo det som var klart mest benyttet. Så når vi har funnet at man har benyttet kveldemalen på en eller annen måte, så var det oftest risikobeskyttelsesfaktor opplistingen som var brukt. Vi kan se at når i kvantitative data, at når man hadde brukt kveldemalen, så var det mer omfattende undersøkelser. Det var flere samtaler med foreldre, det var flere samtaler med barn. Det var noe høyere andel hjemmebesøk og så videre. Men den tok også noe lengre tid, så den var totalt sett mer omfattende. Men det var ingen forskjell når vi kom til konklusjonen. Ble undersøkelsen henlagt eller medført med en tiltak? Der er det ingen signifikant forskjell om man har brukt kveldemalen eller ikke. Der ble det svart litt, og da gir jeg ordet til Karen. Alle sammen. Da skal vi gå litt videre og fordype oss litt i de bekymringene som barnevernet jobber med. Fra meldingen er avklart og til undersøkelsen er gjennomført. Og ved å studere bekymringene som kommer inn og som barnevernet jobber med, så får vi jo et ganske godt innblikk i hva tematikk er det som barnevernet skal håndtere i det daglige. Ved å se på hva endringer som måtte skje med bekymringene gjennom undersøkelsen, så vil vi også få et innblikk, kanskje mer indirekte, men vi vil få et godt innblikk i hva er det barnevernet har sett etter når de har undersøkt sakene, hva informasjon, hva har de vært opptatt av, og hva har de vektlagt videre i sine analyser og vurderinger før enn at de har konkludert. Og da er den mer konkrete problemstillingen her. Hva endringer i problembildet skjedde fra avklart melding til gjennomført undersøkelse? Og nå har Øyvind forklart at det var en undersøkelsesrapport i omtrent ca. 80% av
sakene, altså nærmere bestemt i 883 saker fant vi et dokument som vi definerte som en undersøkelsesrapport. Og det er de sakene vi tok utgangspunkt i og har undersøkt nærmere. Og det vi gjorde da, Svein Arild har allerede vært inne på dette her med koding av meldingsinnhold. Men i tillegg så tok vi da for oss undersøkelsesrapporten og koda registrerte konkret de problemene som barnevernsarbeiderne omtalte med bekymring. Når det var bekymring for et barns fungering, for foreldres rusmisbruk og så videre. Det var jo også mange andre temaer som var omtalt i undersøkelsesrapportene, men de kunne være omtalt mer nøytralt eller positivt ved at barnet fungerer godt på skolen. Men vi har tatt utgangspunkt i der det er en klart, en uttrykt bekymring etter at da en har gjennomført undersøkelsen. Og utgangspunktet våres var, stammer jo egentlig fra evaluering av Kvello-malen, som vel ikke vil være helt ulik på kvalitetssystemet som vi skal høre noe nærmere om i dag. Men vi har da konkretisert og operasjonalisert videre, sånn som Svein Arild har vist oss, for å da få med mest mulig av de konkrete bekymringene som er beskrevne både i meldingene og i rapportene. Og vi skal da ta for oss en side av trekanten om gangen, og først se på hvordan problembildet så ut i de 883 meldingene før eller når undersøkelsen skulle starte opp, og hva endringer som da har skjedd over tid. Og denne pekeren her var jo ikke noe særlig pester. Men det som vi ser er fordelingen av ulike problem etter avklart melding. Og som Svein Arild har sagt, så ser vi at det er veldig få av de konkrete problemene som gjelder mer enn 10% av barna. Her kan vi se at det er atferdsproblem som da ble registrert for 17% av barna. Det er barnas fungering i skole og barnehage, og det emosjonelle vansker som er noe som gjelder noe flere barn. Og jeg kan jo si at denne fordelingen av problem er faktisk ganske lik på det som gjaldt på meldingstidspunktet som Svein Arild og Camilla snakket om. Sånn at her er det en ganske lik, utvalget ser rimelig likt ut, selv om vi nå er kommet til de 883 sakene. Her har vi da fått inn en ny søyle som er litt lysere til høyre for den mørkeblå. Og den til høyre, den viser da disse her bekymringene som er registrert med utgangspunkt i undersøkelsesrapportene. Og det som vi da ser, det som dette bildet viser veldig tydelig, det er at disse lysere lilla søylene, de har vokst, har jeg nesten sagt, de er høyere enn de mørkere søylene. Altså, det betyr at her er omfanget, her har omfanget av bekymringer etter i løpet av undersøkelsen, det har økt betraktelig. Altså, barnevernet har fanget opp nye, flere bekymringer for nye barn gjennom undersøkelsen som ikke en visste om på meldingstidspunktet. Og det gjelder spesielt skole, barnehage, emosjonelle vansker, relasjoner til barn, relasjoner til voksne. Det gjelder egentlig alle problemområdene i større eller mindre grad, unntatt kriminalitet og rus, som
Det har vist seg at bekymringen har blitt redusert. Det har vært en del meldinger som en ikke har fått bekreftet bekymringen. Og det har heller ikke blitt mange nye bekymringer knyttet til rus og kriminalitet. Kan du, Øyvind, passe litt grann klokka her? Ja, altså. Yes. Da går vi til neste side i trekanten. Foreldreomsorg. Og på meldingstidspunktet så ser vi her også at det er få problemområder som gjaldt mer enn 10% av ungene. Men det er viktige ting som merker seg ut. Grunnleggende omsorgsproblematikk gjaldt nesten 20% av barna. Fysisk mishandling, det gjaldt også forholdsvis mange av barna. Stimulering, veiledning, grensesettingsproblem, det gjaldt også en del mer, flere av barna. Dette her er også en profil som ligner veldig på alle meldingene på det første utgangspunktet. Her søylene til høyre som viser bekymringene vi registrerte i undersøkelsesrapportene. Og dette bildet her er mer brokete, det er mer uryddig enn det vi så i stad. Vi kan først se på der de lyse søylene har blitt høyere. Altså, vi ser det har blitt flere, det har blitt en øke i bekymringer, det har blitt flere bekymringer. Det gjelder da spesielt området stimulering, veiledning, grensesetting. Og det gjelder foreldres evne til å forstå barnet. Her har altså barnevernet gjennom undersøkelsen fanget opp ganske mange flere bekymringer enn det som en var klar over i utgangspunktet. Og vi har også gjort mer detaljerte analyser i rapporten vår som viser i hva grad det gjelder nye barn eller de samme barna, men det ble rett og slett for komplisert å ta fram her i denne oversiktsbildet. Men når det gjelder stimulering, veiledning, grensesetting, evne til å forstå barn, der har problemene i stor grad blitt bekreftet, og i tillegg så har det blitt fanget opp for mange nye barn. Vi har tolket dette som at barnevernet har et blikk for å fange opp denne type problematikk, at de ser etter dette med foreldre sin evne til å stimulere, veilede, evne til å forstå barnet, uavhengig av om de er med, uavhengig av om dette her har vært del av meldingen. Det ser ut som dette har de nærmest en rutine på. Dette undersøker vi. Uansett så ser vi etter disse tingene. Så har vi to motsatte resultater som gjelder fysisk mishandling. Og det gjelder grunnleggende omsorg. Det viser et motsatt bilde. Her har det blitt en ganske betraktelig reduksjon i bekymring ifra meldingstidspunktet. Og hva betyr det? Altså, her har en i veldig stor grad, så har ikke den opprinnelige bekymringen blitt bekreftet. Det har heller ikke blitt fanget opp mange nye barn, der det er snakk om fysisk mishandling eller grunnleggende omsorg. Noe som kan få en til å tenke at her, det er ikke sikkert at barnevernet har det samme blikket for å, altså en har hatt fokus på en måte å avkrefte eller bekrefte mishandling. Kanskje det har gått på bekostning av en bredere undersøkelse om hvordan barnet har det. Dette vet vi ikke. Dette er en tolkning og spørsmål vi reiser. Det samme med grunnleggende omsorg. En har ikke fått det bekreftet, men en har heller ikke klart å fange opp nye barn der dette er et problem.
det er viktige spørsmål å ha med seg i det videre arbeidet, og ikke minst i, med kvalitetssystem og nye rammeverk i det hele. Den siste siden i trekanten, familie og miljøproblematikk. Her ser vi at det er jo noen problemområder som peker seg ut igjen. Og det er konflikt med foreldre. Det er barnet har vært vold i familien, eller barnet har vært vitne til vold. Foreldres rusbruk, foreldres psykiske helse. De gjelder en forholdsvis stor andel av barna når vi har på meldingstidspunktet. Og her er forandringene over tid. Det kan se litt mer brokete ut, men det er noen forhold som er viktige å se nærmere på her. Det er spesielt barnet vitne til vold. Det har blitt en kraftig reduksjon. Foreldres rusbruk, det har også bekymringen blitt ganske kraftig redusert. Og på samme måte som når det gjaldt fysisk mishandling, når det gjaldt omsorgssviktproblematikk, så har ikke bekymringene blitt bekreftet, og det har heller ikke blitt fanget opp mange nye bekymringer på disse områdene. Det er et område som spesielt barnevernet har fanget opp da, nye barn med problem, og det gjelder stressende livshendelser, som er jo på en måte rimelig at gjennom undersøkelsen når barnevernet blir mer kjent med familien, så vil den også få kjennskap til mer forskjellige andre forhold i familien. Oppsummert, her har vi bare for syns skyld farger med rødt, der det har vært en øka bekymring ifra meldingsavklaring til gjennomført undersøkelse, og grønt, der det har vært en reduksjon. Og det ser på barnesiden, der ser du nå tydelig og samlet at her har barnevernet fanget opp nye problem. De har hatt et blikk for barnets fungering, de har hatt et blikk på samspill i forståelsen, stimulering, veiledning, foreldres forståelse. Det har de hatt et blikk for, det har blitt fanget opp. Det samme også med en del sosioøkonomiske, sosiale forhold. Men det er jo grunn til å stille spørsmål ved disse grønne uthevingene her. Fysisk mishandling, psykisk mishandling, seksuelle overgrep, grunnleggende omsorg, vold i hjemmet, ruskriminalitet. Her har det blitt en reduksjon i bekymring. Og hva det da kan bety, er det da, og det blir i betydningen av at det blir fanget opp, altså problemet blir, bekymringen blir redusert, det blir fanget opp lite nye problemer på dette området. Betyr det at en ikke undersøker godt nok? Betyr det at en ikke har et godt nok blikk for andre ting? Jeg tenker, vi har ikke noe svar på dette, men jeg tenker at disse analysene er faktisk ganske viktige å ta med inn i videreutviklingen av barnevernets undersøkelsesarbeid. Da i den siste delen her, så skal vi bevege oss liksom herfra, sant? Vi har vært på melding, undersøkelse, hva gjør de i undersøkelsen, hva sier står igjen når man kommer til undersøkelsesrapporten, og så blir spørsmålet, hva er det på en måte som alt i alt da, som har betydning for at en undersøkelse ender med at saken henlegges, eller ender med at barnet får tiltak. Og det er mange måter ut fra dette ganske sammensatte materialet å analysere det på. Vi har gjort det blant annet ved å benytte oss av en
og av en regresjonsmodell, en logistisk regresjonsanalyse. Og det vi har gjort her, og vi skal ikke gå inn i detalj, så ganske fort vise hva som på en måte er viktig å feste seg ved. Men vi har tatt hensyn til alle variabler som i løpet av de analyser vi har tatt underveis, hvor det er en signifikant sammenheng mellom denne variabelen og utfallet. Og så at den på en måte er som enkelt variabel har en betydning for utfallet. Så alle de er inkludert her, enten det gjelder melder, antall tidligere melding, hva som er gjort, innholdet i saken etter undersøkelse, og om det er eksterne forhold som har betydning. Og så er disse kontrollert i forhold til hverandre, og poenget er altså, hva er det som alltid da, som kan se ut som har størst betydning for om en undersøkelse ender med tiltak. Vi har ikke med demografiske forhold som kjønn, innvandrerbakgrunn og sånt, for det hadde i seg å ikke ha noen betydning som det er vist tidligere i forhold til utfallet, enkeltvis variabel. Så det vi finner, det er jo på en måte beroligende nok at det som har størst betydning, det er jo forhold ved barnets situasjon, som på en måte er beskrevet i undersøkelsesrapporten. Det som vi finner her først og fremst. Og de som da er aller tydeligst, det er jo da stimulering, veiledning, grensesetting og fysisk mishandling. Og odds ratio her viser på en måte også i hvilken grad det bidrar til og hvor mye større sjansen er for at en undersøkelse ender med tiltak når det problemet er til stede etter en undersøkelse. Så disse og da dette her med følelsesmessig tilgjengelighet, forståelse av barnet, er det klart mest tydelige. Og her faller jo på en måte, i motsetning til det Karen viste, faller alle problemene med barnet bort på en måte. Det betyr på en måte at de forklares først og fremst gjennom disse forholdene. Og når barnevernet da konkluderer, oppsummerer og konkluderer, så er det på en måte ikke de fremtredende problemene. Når det gjelder hva barnevernet gjør i løpet av undersøkelsen, så er det ett forhold som har betydning, og det er antall møter med foreldrene. Jo flere møter, jo større er sjansen for tiltak. Kanskje ikke så veldig rart på en måte. Det kan jo være på en måte en motsatt effekt, at når det er snakk om tiltak, så må man ha kanskje for eksempel et møte ekstra for å komme i gang med undersøkelsen. Det er veldig tørre. Jeg må ha litt på. Så det er på en måte det store bildet, og det er verdt å merke seg. Men så har vi et materiale som også består av for eksempel at vi har lest begrunnelser, vurderinger og begrunnelser for henleggelser, og vi har da hatt intervjuer i fokusgrupper og med ledere. Og samlet så kommer det fram da et bilde som vi kan si på en måte først og fremst, hvor vi kan snakke om, er barnevern i Norge på en måte et risikobarnevern som er ute etter, for eksempel da å sjekke om barn blir mishandlet eller ikke, eller er barnevern i Norge det som på en måte et barnevern som ser etter barns behov generelt og utviklingsforutsetninger for god utvikling og velvære. Og gjennomgående så er det helt klart, og det viser for eksempel denne regresjonsanalysen, at det er et behovsorientert barnevern først og fremst vi har i Norge. Vi har også med lavterskning som det er for å sette inn tiltak i norsk barnevern. Men så kan det være kanskje noen indikasjoner på en form for voldsdiskurs, har vi kalt det. Og når vi snakker om diskurs, så snakker vi egentlig om både liksom hvordan man bruker begrepet vold, og også i forhold til hva sammenheng mellom begrepet og handlinger på et vis. Da. Og hva er det vi har funnet her? Jo, altså vi så jo her at for så vidt dette med fysisk mishandling og vold i familien var jo ganske i meldingsfasen, eller i meldingsinnholdene, ganske noen av de forholdene som var mest vanlige. Og det vi kunne da se, i hvert fall antydninger til, det er at undersøkelsen da blir mer etterforskningspreget. Det ser vi for eksempel når vi leser hvordan man oppsummerer undersøkelsene og begrunner den beslutningen som er tatt. Og i en sånn sammenheng, altså, hva mener vi med etterforskning? Jo, veldig mye for eksempel dette her, altså, hva sier de forskjellige som er involvert, og hvordan skal vi veie denne informasjonen i forhold til hva som har størst troverdighet i forhold til å beskrive situasjonen. Og det går i retning av om det faktisk var forekom en form for vold, eller om det faktisk ikke etter undersøkelse var en form for vold. Og i denne sammenhengen her så ser vi også at kanskje mer enn ellers så blir barnets stemme og hva barnet har uttalt
i løpet av undersøkelsen, i hvert fall i forhold til hva barnevernet beskriver, det får større vekt, på en måte. En annen side som gjør at vi er litt opptatt av dette her, er jo at i alle intervjuer, både med ledere og kontaktpersoner og saksbehandlere, så med en gang det var snakk om en voldstype problematikk i saken, så var det mange, ikke alle, men mange tjenester eller representanter for tjenester som snakker at de har en voldsrutine som de bruker i den typen saker. Det har jo paralleller mer eller mindre til Klemetsrud-modellen. Nå har vi ikke hatt mulighet, for dette var ikke vi rett og slett så oppmerksom på når vi laget det kodeskjemaet, så vi har ikke data som kan si så mange saker har de hatt en aksjonsdag, en type voldsutbinder, så mange saker med vold har de ikke hatt det. Men det er på en måte den måten de selv snakker om dette her, og så vet vi heller ikke, altså, ok, vold, og det er det jeg mener, hva er vold her? Hvilke voldsaker er det de bruker en voldsutbinder, hvilke er det de ikke bruker? Så dette er jo et område som vi synes det er veldig mye verdt å gå mer inn på. Hva mener man, og hva gjør man, og hva er hensiktsmessig å gjøre i slike saker? For uansett så er det jo sånn at når tallene har vist at halvparten av alle sakene som handlet om fysisk mishandling mot barnet, i stalking eller vold i familien, de ender med henleggelse. Så det blir jo på en måte slutten av det hele. Så er det sånn at vårt materiale er det en overrepresentasjon av barn med innvandrerbakgrunn når det gjelder saker hvor meldingen inneholdt en eller annen form for voldstematikk. Og det er da vi spør oss også, hvis det er tilfelle, og vi så også at i de tilfellene hvor det var innvandrerbakgrunn, altså det var signifikant færre foreldre som visste om at det kom en melding til barnevernet i de sakene. Sånn at vi kan tenke oss her, ut fra dette her, og også fordi at det er større andel av saker hvor det er altså da fysisk mishandling, vold i familien, at kanskje møter de i større grad et inngripende barnevernet og et etterforskende barnevernet, som starter oftere, ikke alltid, men oftere med en sånn type tilnærming til problematikken. Og vi har også da spurt oss, dette er ikke funn, vi har for eksempel ikke spurt etter frykt, for det har vi ikke gjort her. Vi har neste delrapport, skal vi handle om brukermedvirkning, og da skal vi gå mer inn på brukernes erfaringer, foreldre og barn. Men vi hørte jo også i fokusgruppeintervjuer veldig mange av kontaktpersonene snakke om hvordan de hadde som jobb i en oppstart av undersøkelse å håndtere den frykten og skepsisen til barnevernet som innvandrerforeldre hadde, men også for så vidt norske foreldre med norsk bakgrunn. Og vi spør oss også, er det sånn da, at når det er en type voldsproblematikk i meldinger, så kan det ha en tendens kanskje til å overskygge andre problemer. Så vi vet i hvert fall at innvandrerfamiliene opplever på ulike måter. Interessant. Så, men uansett, se bort fra dette her, så er det det behovsorienterte barnevernet som først og fremst preger, hva skal vi si, forståelsen og vurderingen til barnevernet. Og det som også er ganske interessant å merke seg da, er jo at når vi ser litt inngående på de tekstutdragene som vi har gjort, for eksempel i henleggelsessakene, så er man opptatt av hvordan foreldrene framstår i løpet av den kontakten som har vært i undersøkelsesfasen. Noe vi også har funnet i andre studier tidligere. Og at det er man gjør en slags kobling mellom den kontakten vi har hatt i undersøkelsen, og hvordan de tenker seg at foreldrene er som omsorgspersoner overfor barnet. Og da handler det for eksempel om at man bruker sånne begrep som at de fremstår rolig og samlet, åpne og ærlig, samarbeidsvilje, foreldrene innser, de erkjenner vansker, de innrømmer, de uttrykker forståelse, og de er opptatt av barna og deres beste. Dette er jo ikke uvesentlige ting, men vi spør jo oss her også, i hvor stor grad hard sier dette noe om faktisk hvordan de er som omsorgspersoner, og i hvor stor grad sier det også noe om hvordan de opplever å være i kontakt med barnevernet i en undersøkelsesfase. Så fokuset her på foreldrene som et ledd i vurderingene blir jo da ganske, ganske markant, egentlig. Så er det også, vi har ikke vist hva slags tiltak fikk de når de fikk tiltak av barnevernet. Vi så at 40% av undersøkelsene endte med tiltak.
Hvis vi da ser på de, det var jo først og fremst hjelpetiltak. Noen akuttplasseringer, noen frivillige plasseringer, men det meste er jo hjelpetiltak. Og frivillige hjelpetiltak. Et pålagt hjelpetiltak, eller en sak med pålagt hjelpetiltak. 71,8% av barna får råd og veiledning som tiltak. Så det vi fant for eksempel i hjelpetiltaksprosjektet, det forsterkes ytterligere her. Det som barnevernsstatistikken sier også, at råd og veiledning er det dominerende tiltaket, det finner vi definitivt her også, når vi tenker på hva som er det første vedtaket barnevernet gir i en sak. Og det som var enda mer tydelig, er at det som vi har kalt støttetiltak, som noen liker å kalle kompenserende tiltak, det forekommer i svært liten grad. Det er 5% av barna som fikk tiltak som bare fikk støttetiltak. Så det vanlige var at man fikk råd og veiledning, eller veiledningstiltak, eventuelt kombinert med en støttetiltak. Så igjen så sier det, og vi tenker jo kanskje også i forhold til det Karen beskrev av liksom hva som på en måte fremstod som det viktige og bekymringsfulle i undersøkelsesrapporten, så er nok det også til dels preget av hva man tenkte å sette inn av tiltak, der hvor man skulle sette inn tiltak. Sånn at stimulering, grensesett av barnet og så videre sånn, det peker jo veldig fort i retning av råd og veiledning. En av folk får veiledning til foreldre. Vi fant at en fjerdedel av henleggelsene så var begrunnelsen som vi kunne se i dokumentene at foreldrene ikke ønsket hjelp av barnevernet. Men det er også litt interessant fordi at her har vi et representativt bilde av alle undersøkelsesakene. Og vi tenker jo ofte det der med at foreldre sier nei til tiltak av barnevernet, det er jo en stor risiko for barn. Og det er det, i en del tilfeller. Men her ser vi hele spektret. Fra de situasjonene hvor barnevernet absolutt tenker at her skulle vi satt inn tiltak, men vi har ikke nok til å pålegge tiltak, eller for den saks skyld gå til en omsorgsovertagelse. Men i den andre enden, en helt haug med saker, for å si det veldig lite forskningsmessig, hvor egentlig etter endt undersøkelse, så er det forholdene her som det kunne vært nyttig å satt inn tiltak for, men det blir egentlig helt opp til foreldrene. Man er på tilbudssiden, og hva man tilbyr, jo, det er jo først og fremst veiledning til foreldrene. Så, vi skriver det sånn som at det er et barnevern som vil komme tidlig inn, det er jo ikke alltid velkommen i familien. Og det må vi på en måte innse at sånn er det. Og så er det kanskje da de sakene hvor det er alvorlig bekymring etter en undersøkelse som man ikke får satt inn tiltak, som man må være opptatt av. Og der, det er man opptatt av. Man har jo gjort grep, for eksempel lovmessig, i forhold til dette med å pålegge tiltak. Og rett til hjelp. Et siste forhold som vi peker på, det er dette her med barnevernets forhold til andre tjenester. I en fjerdedel av henleggelsene også, så man hadde jo ofte flere argumenter, selvfølgelig. Så var argumentet at denne saken her, eller barnet, var ivaretatt gjennom andre tjenester. Eller, det var det vanligste av disse her, men i noen tilfeller var det også at hallo, dette er ikke barnevernssak, dette tilhører PPT, BUP, eller hvem det måtte være. Og vi så også igjen at i en del av begrunnelsene så var det sånn at delvis så overlot man da på en måte barnet til de andre tjenestene ved å påpeke ansvaret, eller ved å si at de allerede var inne. I andre saker så var man likevel veldig opptatt av på en måte å koordinere denne innsatsen. Så barnevernet fikk tilsynelatende, som vi også kjenner fra mange andre sammenhenger, en rolle hvor de gikk inn i ansvarsgrupper. Det var jo det nest vanligste hjelpetiltaket de fikk. Det var ansvarsgrupper eller samarbeidsmøter. Og hvor de hadde en koordinerende rolle i den sammenhengen. Så hvordan barnevern på en måte fungerer i forhold til lokale hjelpeapparat som finnes, og det vet vi er jo forskjellig rundt omkring i kommunene, det blir en ganske vesentlig faktor i forhold til vurderingene de gjør i forhold til henleggelse eller tiltak. Og det er også som vi ser da, ikke sant? Hva er det de andre tjenestene gjør? Hva er det BUP gjør? Hva er det helsestasjonen gjør? Og hva er det PPT gjør, for eksempel? Og en del andre frivillige organisasjoner? Jo, veldig mange av de kan jo også veilede foreldrene. Sånn at det er jo et spørsmål om hvem er på en måte mest egnet. Og av og til så blir jo det et spørsmål om hva er det foreldrene først, særlig foreldrene, ikke barna, men hva er det foreldrene ønsker? Jo, av og til er de skeptisk til hjelp fra barnevernet, men de kan godt ta imot veiledning fra en annen tjeneste. Ok. Helt avslutningsvis da.
Hva kan styrke undersøkelsearbeidet slik som vi ser? Og her må jeg si at som alt sa, dette er ikke noe, dette er ikke krutt. Dette er egentlig ting som man har visst veldig lenge. Men jeg tror at vårt materiale og det hele materialet her understreker noen viktige poenger. For eksempel å tydeliggjøre og tydeligere ta stilling til hvilke spørsmål er det denne undersøkelsen skal finne ut av. Hva er det i barnets situasjon vi må vite mer om og svare for når vi på en måte avslutter undersøkelsen. Og da med utgangspunkt i meldingens innhold. Å ha tilstrekkelige ressurser og organisere arbeidet slik at undersøkelsen kommer i gang, altså at det ikke går 3 uker, i hvert fall må det jo være, som gjennomsnittlig tenker jeg at det er lenge, 19 dager før en undersøkelse kommer i gang. Å foreta en bevisst differensiering av undersøkelsens omfang med utgangspunkt i en felles referanseramme. Det vil si, vi tenker at det er veldig klokt å ha en referanseramme, ha en mal, ha et system av tematikk og metodikk som man tar utgangspunkt i. Men nettopp fordi at sakene er så veldig forskjellige, de har forskjellig historie, og de har forskjellig alvorlighet, blant annet, så må det være en differensiering. Og det er også noe som barnevernslederne påpeker i veldig stor grad. De er veldig klare på at det må differensieres mellom undersøkelsene. Du kan ikke ha en mal eller en form som passer av. Klare å gjøre formål med både hjemmebesøk og observasjoner for egen del, barnevernsarbeideren og for familiens del, ikke minst. En helhetlig perspektiv på hva som har betydning for barns behov og utvikling. Alt er ikke alltid relevant. Igjen, det må differensieres. Men ved å ha på en måte en referanseramme å forholde seg til, så på en måte blir man utfordret i forhold til egne tatt for inntekter. Å se nærmere på hva som omtales som vold, og hva som er hensiktsmessig tilnærming med ulike saker der vold er et tema. Vi mener ikke at en voldsrutine ikke har noe for seg. Den har jo åpenbart noe for seg i noen saker. Spørsmålet er, når er den er aktuell, og hensiktsmessig, og nyttig, og god, og i hele tatt bidrag, og når er den ikke gjort? Og vurdere om tiltaksbruken møter behovene, og hvordan de samspiller med andre tjenesters innsatser. Så, takk for oss, og les rapporten. Det er så fint her at det skulle være tid til spørsmål, ja. Men der var dere veldig liksom, sånn effektive å bruke tallene. Jeg liker ikke så godt spørsmål. Det som er saken er at det står mye i rapportene, og så vet dere at de er her i pause. Det er stor tillit til forvaltningen i Norge. Det er stor tillit til at forvaltningen utfører sine samfunnsoppdrag på en god og forsvarlig måte, og at enkeltpersoner blir fulgt opp på en god måte og ivaretatt. Det er viktig for oss. Og derfor er overskriften min god forvaltningspraksis i undersøkelsesfasen, som er en bit av det store bildet, som er det aller viktigste, det er jo rettssikkerheten for familier og barn i barnevernets behandling av sakene. Og i stort så handler jo de her rapportene mye om forvaltning, god forvaltningsskikk. Nå har vi fått masse tall, og vi vet litt hva som skjer. Så i mine 15 minutter så skal jeg si litt om det her med rettssikkerhet. Jeg skal si litt om hva som er god forvaltningspraksis. Jeg skal si litt hva konsekvensene blir hvis det ikke er god forvaltningspraksis. Og til slutt skal jeg si litt om hva vi tenker å gjøre på det her tidspunktet, når vi nettopp har fått presentert rapporten. Jeg skal starte med å si noe om at god forvaltningspraksis er avgjørende for å ivareta rettssikkerheten. Det er også en bit av det her. Det er derfor helt avgjørende at kommunene og de kommunale barnevernstjenestene er i stand til å se at de har det og skaffer seg den nødvendige kompetansen. Rapportene, sånn som jeg leste dem, sier at dette kan bli bedre i det kommunale barnevernet. Og vi ønsker at det skal bli bedre, for vi vil at rettssikkerheten til familien skal ivaretas. Rettssikkerhet handler om at den enkelte skal være beskyttet mot overgrep eller vilkårlighet fra myndighetens side, og om forsvarlig saksbehandling og krav til vedtakets innhold. Kjernen i dette her, det kan oppsummeres i 5 punkter. Og jeg skal gå gjennom dem, for jeg tror at det er viktig at vi har de med oss når vi går videre ned og ser på om det her er god forvaltningspraksis, om vi faktisk ivaretar
den enkelte og familien i de her prosessene som settes i verk på barnevernstjenesten. Det skal også være regulert i lov hva avgjørelsen kan gå ut på. Vi må ha en lov i bunn. Myndigheter og forvaltning skal opptre på en betryggende måte og skal kunne kontrolleres. Det er ganske viktig. Det skal være åpenhet om hvilke kriterier som skal være oppfylt før man treffer en beslutning. Og det må være en tydelig fremgangsmåte som skal benyttes før man kommer til en avgjørelse. Og alle avgjørelser skal ha sin grunn i regler og ikke i makt, maktmisbruk, eller tilfeldighet, eller for godt befinnende for den som utøver akkurat denne myndigheten. Så hvorfor begynte jeg med god forvaltningsskikk når jeg var inne på rettssikkerhet nå? Jo, fordi at god forvaltningsskikk er grunnmuren i forhold til rettssikkerheten i forvaltningen. Vi har alle sammen et ansvar for å ivareta rettssikkerheten, uansett hvor vi jobber i forvaltningen. Og det må vi ta inn over oss. For vi ønsker det prinsippet og det flagget høyt hevet i våres forvaltning. Og kanskje litt sånn pompøst sagt, men det er vel verdt å tenke igjennom at vi alle har et ansvar i forhold til å ivareta rettssikkerheten i de her dagene vi har fått opp en del saker hvor det har vært pulverisert. Jeg vil også si at barnevernet har et spesielt stort ansvar. For vi har i barnevernet en stor grad av myndighetsutøvelse. Jo mer inngripende tiltak, jo viktigere er det å kunne dokumentere og være sikker på at man har ivaretatt god forvaltningsskikk. Etter å ha gått gjennom de her undersøkelsesakene, så ser vi at det er nok en risiko for at forvaltningspraksisen i det kommunale barnevernet ikke er så god som vi skulle ønske. Jeg skal snakke litt om hvordan det ser ut med undersøkelsessakene. For direktoratet har jo, dere har ikke gått igjennom lovgrunnlaget for undersøkelsessaker. Kanskje jeg skal lese det høyt, men det blir sånn juristmat. I rapporten har vi. I rapporten, men det blir det. Barnevernstjenesten har altså plikt til å gjennomføre undersøkelser dersom det er rimelig grunn til å anta at det foreligger forhold som skal gi grunnlag for tiltak etter kapittel 4. Og undersøkelsen skal gjennomføres så snart som mulig og innen 3 måneder. Det foreligger ingen veileder eller anbefalinger fra Bufdir om gjennomføring av hvordan man skal gjøre denne undersøkelsesfasen, men det er jo loven som brukes som utgangspunkt, og vi hørte oppsummeringen her, anbefalingen, at man bør ha differensierte undersøkelsesmål. Det som direktoratet har vært veldig opptatt av i en periode, det er jo å se på antall fristbrudd i undersøkelsesaker, altså de sakene som man bruker mer enn 3 måneder for å undersøke. Og her ser vi jo at pila går veldig i riktig vei. Overholdelse av frister er en viktig del av det som er god saksbehandling. Det er også en bitte liten del av det som er rettssikkerhet for dem saken gjelder. Rapporten beskriver at det går litt 10-19 dager var det vel før man satt i gang, og jeg forsto konklusjonene sånn at her var det muligheter for enda å skru litt tettere til. Så vi kommer til å ha fokus på det her, samtidig som vi kommer til å tenke på om hvordan å jobbe fortere enn man faktisk gjør. Men når vi ser at dette går så bra, okay, da kan vi begynne å snu oss litt og se okay, kvaliteten i de her undersøkelsene, hvordan er den? Og det er der vi er nå, og det er der deres rapporter har gjort oss. Og som direktøren sa, så ble vi eget fagdirektorat i 2014, så vi 5 år. Vi er akkurat ute av trassalderen og begynner å se verden rundt oss, og da er det veldig fint at vi får rapporter med ny kunnskap, sånn at vi kan gå videre og se hva vi skal gjøre nå når vi blir litt større. Og jeg tenker at de her rapportene sammen med Helsetilsynets rapport, de har reist vaskerøyene, i mange tilfeller og i stor grad peker på de samme utfordringene i det kommunale barnevernet. Jeg kommer litt tilbake til de tiltakene vi har tenkt på litt til slutt. Ja. Hva er god forvaltningspraksis? Det kommunale barnevernet sine vurderinger er så vanskelig, og de er så viktige,
at jeg vil påstå at det er viktigere at barnevernsansatte i kommunen er gode på forvaltningsrett enn de andre som jobber i skole eller i andre sektorer i kommunen. Det er kjempeviktig at de som jobber i det kommunale barnevernet er gode i og har grunnleggende god forståelse for god forvaltningspraksis. Vi i direktoratet vil være enda mer opptatt av her fremover, og på forskjellige måter bidra inn til at kompetansen heves, at det utarbeides verktøy for barnevernstjenesten for å få utviklet bedre forvaltningspraksis, og for da å sikre rettssikkerheten for de som er i barnevernet. Men hva er det her med god forvaltningspraksis da? Hva er det egentlig? Det er, kan oppsummeres i fire deler, i fire knagger. Det er jo selvfølgelig at saksbehandlingen skal være korrekt og forsvarlig, i samsvar med lov og forskrift og ulovfestende normer for god forvaltningsskikk, og for eksempel barnekonvensjon. Men det, hvis jeg ramser opp de fire viktigste tingene, så er det også kvalitet i saksbehandlingen. Det innebærer at beslutninger, de henter argumenter fra relevante rettskilder og anvender dem riktig i forhold til rettskildeprinsippene. Det hørtes veldig juridisk ut. Derfor mener vi at det er kjempeviktig at de som skal jobbe med barnevern har en juridisk kompetanse i bunn. De må kunne metodikken juridisk, og det er en veldig viktig del av deres jobb. Videre, hva er god forvaltningsskikk? Jo, det er at saksbehandlingen skal være etterprøvbar. Det har man vært inne her. Den skal være faglig, saklig og tillitsskapende. Dokumentasjon, systematikk, at det gjøres vurderinger som er begrunnet, og så videre. At det er klare konklusjoner. Det skal ikke være tilfeldig. Og det her med den voldsdiskursen som ble reist i en rapport, den her er interessant i så måte. At det skal være saklig er ganske viktig for at vi skal ha likebehandling, både i hele landet, men også av like saker der det går an å tenke sånn. Men det er også viktig for at vi skal behandle folk med ulik etnisitet og kultur på samme måte. Vi skal vekte argumentene like da. Men barnevernstjenesten må også jobbe effektivt og ha kort saksbehandlingstid. Det skal tilstrebes. Det er klart, det er noen som sitter og venter på de avgjørelsene, og det er viktig at man ikke trekker ut i for lang tid. Det som har hatt stor fokus i det siste, det er det fjerde av de her perspektivene, og det er brukerperspektivet. Det er samarbeidet mellom foreldre og barnevernstjenesten, og i de tilfellene barnet skal høres. En barnevernstjeneste som viser foreldrene tillit og respekt, de bygger også muligheter til å komme inn med tiltak på en annen måte. Direktoratet sitt kvalitetsmål om at barn og familie medvirker i alle prosesser er førende for god praksis. Det betyr at det skal være med. Og det er barnevernstjenesten som skal dokumentere at foreldrene har fått denne informasjonen, at de har forstått denne informasjonen, og det må begrunnes hele veien dersom man ikke har gjort det. Når det vises til her at det er relativt få møter, hvis jeg kan si det sånn, mellom barnevernstjenesten og foreldre, så må vi se og gå inn i det materialet. Men det er et spennende funn, og jeg vet ikke om man kan pålegge flere møter med barnevernstjenesten, eller om det er andre årsaker til at man ikke gjennomfører det. Til slutt vil jeg bare legge til på det punktet at forholdsmessighet mellom de tiltakene eller de undersøkelsene som iverksettes, det viser at barnevernstjenesten har et kjempestort rom for myndighetsutøvelse. Og det er veldig viktig derfor at det er godt dokumenterte vurderinger og beslutninger som tas, og at det kommuniseres også i den delen av undersøkelsessaken man er i dag. Dette var på en helt sånn tabloid måte å beskrive hva er god saksbehandling. Det er ikke så mye hokus pokus. God forvaltning skikker når vi må ha alle sammen. For konsekvensene, hvis man ikke har det, er jo kjempestor. Det er jo egentlig det at det er feilaktige beslutninger, at man får eller ikke får de tiltakene og den hjelpen man trenger.
Og det er brudd på rettssikkerheten ofte, tilliten og muligheten til videre oppfølging. Så det får kjempestore konsekvenser for enkeltindividet, men også for samfunnet dersom vi gjør feil. Vi ser også at feilaktige beslutninger ofte har sin konsekvens i at det ikke er tilstrekkelig kvalitet i forvaltningspraksis og domstolsprøving. Det må vi jobbe med, også i Norge. Feil som vi ser går igjen kan være at barna har gitt avgjørende opplysninger som ikke blir tatt med videre. Det blir lagt for lite vekt på dem. De høres ikke. Det er manglende systematikk i dokumentasjon. Det manglende ofte oppsummeringer i forhold til det faktum man finner. Og man setter ikke krav til hva man forventer av foreldrene. Alt dette kan gjøre at informasjonen glipper, og at man på den bakgrunnen tar feil beslutninger. Det er viktig for barn og foreldre at de også kan se etterkant hva som ble vurdert. Og det går på deres rettssikkerhet og innsikt i egen sak og forståelse. Og den forutsigbarheten som er nødvendig i en undersøkelsesfase, også for foreldrene, må vi ta på alvor. Er det åpnet en undersøkelse på vold, og man underveis endrer fokus fordi at man oppdager noe, så må man fortelle om det. Ja. Jeg skal til slutt bare si to-tre ord om hva vi bruker kunnskapen til. Det hjelper oss å se utfordringer og forbedringsområder i det kommunale barnevernet. Og vi i direktoratet er opptatt av å være tydelige i forhold til at vi skal være en hjelper. Vi arbeider langs veldig mange akser i forhold til juridiske virkemidler. Vi bidrar til å høyne kompetanse, bedre utdanninger og digitale verktøy. I tillegg så arbeider vi mot fylkesmannen, som er vår forlengede arm ute i regionen, og vi tar med oss innspillet hvor det kom frem at det er forskjellig praksis i forhold til de forskjellige embetene, og det må vi jo snakke med tilsynsmyndighetene også om. Men vi i direktoratet må også sette krav til det kommunale barnevernet. Det er der ansvaret ligger. Vi kan hjelpe til, men vi må også sette krav til at det settes av tilstrekkelige ressurser og kompetanse i kommunene for at man skal få god forvaltningspraksis. Jeg takker for gode rapporter, og vi kommer til å jobbe mye med de her fremover, tenker jeg. Og ikke minst med å øke kvaliteten og rettssikkerheten i det kommunale barnevernet. Takk. Bra, og det er ikke tilfeldig at det er direktøren for forvaltning som var den som kommenterte rapporten fra direktoratets side. Vi kommer nok til å være mye tydeligere fremover på hva vi forventer på det rettslige siden når det gjelder oppfølgingen av kommunalt barnevern, og flytter nok litt fokus fra der vi har hatt det før på rettssikkerhet og på en måte saksbehandling, akkurat som Ingvild snakket om. Det leder oss til neste punkt på programmet, som handler om Digi barnevern og barnevernsfaglig kvalitetssystem. Og hvem er vel bedre til å presentere det enn en som er ekspert på IKT, og en som er ekspert da både på juss og barnevernsfag. Vær så god, Harald Heggeberg og Berit Landmark. Tusen takk. Er det noen som kjenner til Digi barnevern fra før her? Litt sånn hender i været, det er ganske mange som cirka halvparten har hørt om det. Er det noen som kjenner det godt liksom, i dybden, hva dette prosjektet dreier seg om? Det er ikke en felle dette her, altså, det er bare for å skjønne hvor vi skal legge oss hen. For jeg tenker at det vi skal bruke mestparten av tiden på er å snakke om barnevernsfaglig kvalitetssystem. Jeg skal bruke noen minutter innledningsvis bare for å fortelle litt grann om hva er prosjektets innramming, målsetninger, og fundament og hva skal vi si, eksistensrettighet. IKT. Der. Hvis dere etter denne seansen ønsker mer informasjon om Digi barnevern, så kan dere gå inn på digibarnevern.no. Der ligger beskrivelse av prosjektet. Samfunnsøkonomiske analyser, vi har laget en film som forklarer prosjektet, og så videre, og så videre. Så der anbefaler jeg alle å oppsøke det nettstedet inne på Bufdir.no. Digi barnevern oppstod i 2015-2016 ut av Trondheim kommune, som hadde belyst at både i egen kommune og andre kommuner
stor behov for bedre systemstøtte. De fagsystemene som finnes som understøtter barnevernstjenesten, regelrett dårlige, og lange beskrivelser på hvor dårlige de er. Veldig lite på en måte diskusjon rundt og motforestillinger som går på typen «Nei, de er ikke noe dårlige likevel». Alle var veldig enige om dette her, og KS dro i gang, hjalp Trondheim å dra i gang et nasjonalt prosjekt med flere kommuner, og vi ble også invitert inn som direktorat for å bidra. Og da sa vi at vi vil være med på dette her, men ikke for å fikse det IKT-tekniske, og ikke i hvert fall av den årsaken, men fordi vi ser at vi kan putte inn vår satsing på kompetanse og kvalitet inn i dette prosjektet. Så det, med det som bakgrunn så ble det gjort en konseptfase i 2016, og som endte opp i en rapport, konseptrapport, hvor det blant annet er belyst noen samfunnsmål og effektmål. Og samfunnsmålene er at barn og familier som trenger hjelp skal få den hjelpen til rett tid, og at de skal møte et samarbeidende barnevern som gir mulighet for medvirkning og styrker rettssikkerheten. Og prosjektet Digi Barnevern skal også bidra til at barnevernet oppleves trygt for barna og yter likeverdige tjenester, og tilliten styrkes til barnevernet. Ganske store, omfattende samfunnsmål, og effektmålene, det vi da skal levere på, er god kvalitet i saksbehandling og oppfølging, rask behandling, rettferdige beslutninger, likeverdige tjenester, forutsigbarhet, sikkerhet, sporbarhet og kontrollerbarhet i all saksbehandling, effektivitet i forhold til utnyttelse av samfunnsressurser og fornøyde ansatte i barnevernet. En ganske omfattende liste som man kan tenke seg at det hjelper ikke bare med noen sånne IKT-løsninger her for at dette skal oppstå. Man må også putte inn innhold, struktur, forventninger, krav, hjelpemidler og så videre. Som jeg nevnte så er dette et nasjonalt initiativ. Du har en kommunal del hvor Trondheim er prosjektførende kommune, som det heter, altså de eier prosjektet. Asker, Oslo, Bergen, Bærum, Lørenskog, Stavanger og Kristiansand er også med i en sammenslutning av kommuner. Og KS er holdt jeg på å si, noe for seg selv, i form av at de har en regirolle for å ivareta også behovet til små og mellomstore kommuner oppi dette, for dette er store kommuner. 30% av landets befolkning bor i disse kommunene. Det er naturlig at det er denne type kommuner som er med, fordi at de har løfteevne til å være med på sånne nasjonale initiativer, og de har også masse kompetanse på både digitalisering og barnevern. Jeg skal komme inn på hva vi leverer i prosjektet. Og da er det sånn at de gule leveransene her, det er kommunal del som har ansvaret for det, og de grønne er det statlige del som har ansvaret for. Og kommunal del jobber med en felles kravspesifikasjon til IKT-system, altså et fagsystem for barnevernet som skal utvikles nå. Og det skal også utvikles innbyggertjenester som gir et felles plattform for innsyn, medvirkning til egen sak. Den statlige delen er finansiert over statsbudsjettet, 80 millioner kroner omtrent i løpet av en fireårsperiode. Den kommunale delen er også finansiert med betydelige midler. Jeg kan ikke gå inn på budsjettene der, for her skal det anskaffes. Og det er i gang nå med utlysning og anskaffelse fra markedet. Og da er det selvfølgelig viktig at leverandørene ikke makser ut det budsjettet som er der, ikke sant? Sånn at her er vi på en måte litt sånn hemmeligholding. Tidsaksen er 2019-2022. Det er det som er finansieringsperioden over statsbudsjettet forløpig. På statlig side skal vi levere nasjonal portal for bekymringsmelding. Den kom på lufta til neste år. Og det blir en felles portal for å melde bekymring digitalt. Det blir ikke den eneste løsningen, altså det er fortsatt mulig å kontakte barnevernstjenesten på annen måte. Men det blir et fellesskap rundt å levere digitalt, og slippe å printe ut, putte i konvolutt og så videre, og bruke digital postmekanismer rett til barnevernstjenestene. Vi jobber også med underliggende modeller for informasjon, struktur, begreper, innrapportering, sånn at ting kan kunne skje mer automatisk, og det også skal være mulig å utveksle informasjon, journalinformasjon, strukturert fra en barnevernstjeneste til en annen. Og det er også sånn at når dette fagsystemet kom på lufta,
planlagt i 2022, så vil bekymringsmeldinger komme rett inn som et startpunkt i disse fagsystemene. Fra neste år så kommer det med som digitale brev, levert på en sikker måte. Det var det jeg hadde tenkt å si om innrammingen og leveransene av prosjektet. Og så skal Berit kunne få lov å gå inn på barnevernsfaglig kvalitetssystem og hva det er for noe, hva det betyr, og hvordan det griper inn i disse andre leveransene. Vær så god, Berit. Takk. Ja, barnevernsfaglig kvalitetssystem. Barnevernsfaglig kvalitetssystem skal jo i prinsippet gjør det som Bufdir allerede driver på med. Gi faglig juridisk kvalitetsstøtte til barnevernstjenestens vurderinger, beslutninger og dokumentasjon. Og i det siste så har vi også blitt opptatt av analysebegrepet. Og jobbet litt med strategi for å få liksom det inn også. Da snakker vi litt sammen, Carl, for eksempel. Men i hvert fall analyse også som en del av det her. Da. Og det er det vi hele tiden har med oss i det her delprosjektet barnevernsfaglig kvalitetssystem er nettopp det her. Juridisk og faglig kvalitetsstøtte til barnevernstjenestens vurderinger, beslutninger, dokumentasjon og analysearbeid. Det her handler om en rekke valg. Vi må ta valg hele tiden. Vi jobber fortløpende, jeg skal si litt om arbeidsprosessen etterpå, men vi jobber fortløpende i den forstand at vi har ikke noe bestemt oss. Vi har ikke noe bestemt oss for hvordan barnevernsfaglig kvalitetssystem ser ut i 2022. Vi jobber del for del, steg for steg. Vi tar en rekkevalg hele tiden. Rekkevalg på retning, innhold, prioritering og vektlaging. Og vi velger også bort noen ting hele veien. Kvalitetssystemet er ikke alt, og skal ikke være alt på barnevernfeltet. Men vi tar sikte på å være noe essensielt, i hvert fall at barnevernsfaglig kvalitetssystem skal være noe essensielt for barnevernstjenestens saksbehandling. Og de her valgene som vi tar og står i, hva vi vektlegger, så er jo sånn type rapporter som dere her har utformet, de funnet dere har gjort, og det dere har skrevet er selvfølgelig helt essensielt for oss, fordi at nå vet jo Bufdir enda litt mer om hva som trengs, og hvor de brister, og hvor de største behovene er, og det har kjempe, selvfølgelig, en stor betydning for hva vi vektlegger som del av kvalitetssystemet, og som del av Bufdirs perspektiver fremover for å støtte barnevernstjenestene i det arbeidet som gjøres ute i kommunene. Arbeidsprosessen som vi jobber etter, og det jobber jo etter i hele Digibarnevern-prosjektet som sådan, og også i kvalitetssystemet, er noe vi kaller smidig og lærende. For dere som er god på fremmedord, så har jeg lært meg to nye fremmedord. For meg nye, agilt og iterativt. Det betyr at det er smidig og lærende. Og det er brukerrettet, blant annet brukerrettet. Og det vi ønsker med det, og det som det viser seg når man jobber i det smidige og lærende, eller agile og iterative måten å jobbe på, så får man med større sannsynlighet det man kaller de riktige produktene. Og det er kanskje litt rart å snakke om barnevern i en sånn produkt- og leveranseordforråd. Men det er, jo det vi vil gi. Vi vil gi noen produkter, og vi vil lage noen ting, eller systematisere noe som vi tenker er viktig, nettopp for å sikre en tryggere forvaltningspraksis og et kvalitetsmessig, enda sterkere barnevern i møte med barn og familie. Vi ønsker jo å finne ut hva er det som dekker barnevernstjenesten, altså barnevernets behov, og vi jobber steg for steg, og ikke jobber i en sånn type fossefalls praksis, der man begynner et sted, så bestemmer man seg for at der skal man slutte, så jobber man mot det. Så jobber, når vi jobber steg for steg, så er det kortere vei til å ta tilbake ting vi har bestemt eller prøvd ut, og justere på den beslutningen vi har tatt. Og det er, merker vi er en god måte å jobbe på. Måten vi gjør det på er jo at vi, når vi tenker ut, ok, hva er det vi basert på forskning, forskningsbasert kunnskap, bruker perspektiv, brukerorientert kunnskap og praksisorientert kunnskap. Så de her tre kunnskapssøylene som Bufdir bygger sitt arbeid på i det store og hele. Hva er det de søylene forteller oss er behov i en for eksempel prosess der man skal avklare melding?
mange kaller det meldingsfase, så vi kan kalle det meldingsfasen. Og når vi da jobber med det, så har vi utarbeidet da en systematisering av allerede eksisterende kunnskap, allerede eksisterende momenter, type lovhjemler, forståelse av lov, forståelse av juridiske retningslinjer for øvrig, oppmerksomhet rettet på barnets behov og så videre. Og når vi har satt sammen noen sånne elementer og tenker at det her svarer i stor grad på det vi har grunn til å tro er et behov der ute, så kjører vi det ut og tester. Tester vi på lavterskel. Jeg har noen sånne testkaniner her et sted. Linda, ja, nei, du var på labtesting faktisk. Linda fra Enbakk var med på en mer formell rettet test. Da var vi mer strukturert, intervju, prøvde ut en løsning på håndtering av bekymringsmelding. Fikk tilbakemelding, justere, innenfor ganske korte tidsrom. Sånn at ikke vi sitter og har brukt et halvt år på en sånn del, og så viser det seg at det ikke traff. Det var ikke det vi trengte. Det var ikke riktig for barna, det var ikke riktig for tjenesten. Så det er en hjelp og en god struktur for å jobbe på en sånn måte at når vi etter hvert bygger ut det her kvalitetssystemet, så kan vi være ganske trygg på, tror jeg, ganske trygg på at vi kan treffe da, at Bufdir treffer, det er bra. I denne forskningsbiten, som en del av vår kunnskapsgrunnlag, så er det er mange, hva skal jeg si, profiler på forskning selvfølgelig, og det er i hvert fall to ulike, ikke forskningsretninger, for det ble feil ord, men ulike forskningsoppmerksomhet eller tematikk da, som får betydning for oss. Og sikkert flere også, men la meg ta to i hvert fall grunnleggende eksempel. Og det ene er jo den jobben som dere har gjort, som viser noe om brister, behov som jeg sa i stedet her. Hva er situasjonen? Hva er tilstand der ute i dag? Hva har grunn til å være bekymret for, opptatt av? Og så er det en annen form for forskning som viser kunnskap, altså hva hjelper da? Når et barn strever på den måten, hvilken forskning har vi da for å kunne vite at det vi tenker, eller det vi foreslår, at det faktisk med stor sannsynlighet hjelper? Da er vi heldige som jobber i et stort system med både kunnskapsdivisjon og tjenestedivisjon. Vi er mange rundt oss her, som dette er et Bufdir prosjekt, selvfølgelig. Så vi har mange å spille på, og det oppdager vi underveis i denne smidige læringsprosessen, eller smidige prosessen for oss også, at det åpner nye dører, det åpner nye tanker som vi må også, eller som vi også henter inn, hva skal jeg si, kunnskap i og fra da. Men i hvert fall, i arbeidsprosessen så forankrer vi det vi utarbeider, og det vi tenker og det vi samler av kvalitetsstøttemomenter eller byggeklosser eller verktøy. Vi tester som sagt, vi intervjuer, vi snakker med interesseorganisasjoner, barnevernstjenester, forskere, fag- og profesjonsforeninger. Vi har foredrag og vi får innspill på det vi er opptatt av. Og vi har en lav terskel for å hente innspill, og det er fint, for jeg tror at når vi har en lav terskel for å spørre om innspill, så er det også selvfølgelig lettere å spontant gi oss innspill på det vi er opptatt av og det vi lurer på. Og så kan jeg hende at jeg nå har stått her og pratet og tenkt, ja, men hva er det her kvalitetssystemet? Vi må prate og prate om hva de gjør og hvordan de jobber, men ingen vet hva det egentlig vi driver på med. Bare sjekker klokka, så jeg ikke snakker med. Noe av det vi jobber med, er jo det å legge inn et sånt, det her grunnleggende perspektivet om barnets behov i sentrum. Og som det ble nevnt innledningsvis i dag, så handler jo det om mange ting på en gang, men det handler blant annet om en måte man allerede jobber på i både Sverige og Danmark, der man har en sosial-psykologisk modell, barnets behov i sentrum, og at barnets livsområder utgjør en helhet, et helhetlig perspektiv. Det er et viktig perspektiv for oss. Noe annet vi er opptatt av er barnevernstjenestens vurderinger, og når vi jobber med å samle innhold, kunnskap i de her elementene våre, så tenker vi blant annet på hvordan kan barnevernstjenesten eller barnevernsfaglig kvalitetssystem være på å hente ut en barnevernstjeneste eller saksbehandlers vurderinger i en sak. Fordi at man tenker jo at det her det foregår, altså man må på en måte legge til grunn, ikke sant, at det foregår mange vurderinger i farta. Men at de ikke nødvendigvis kommer fram, de vurderingene. I en meldingsavklaring for eksempel, så er det rimelig grunn til å anta at
at det foregår både en lesing av meldinger og en vurdering av innholdet og en beslutning. Alt på samme tid. Vi ønsker jo å da legge rette for at dette kommer fram. Når vi jobber med det vi jobber med, så er vi også opptatt av å legge inn elementer i dette systemet som får fram, eller får barnevernstjeneste, altså saksbarnet som jobber da i saken, til å nettopp ta stilling. Hva er det som gjør at jeg velger, eller vi velger det vi velger akkurat nå? Hva vil vi oppnå med dette? Ok, noen har åpnet undersøkelse fordi man har avklart melding. Kanskje man har en meldingsteam, meldingsteam eller mottaksteam har bestemt at dette skal gå til denne saken, denne meldingen går til undersøkelse. Undersøkelsesteam eller saksbehandler, ny saksbehandler, mottar saken. Litt sånn enkelt sagt. Det er ikke det som er poenget, hvordan man gjør det her, men poenget er at da sitter man jo der. Og da vil jo vi at de skal tenke over det, de som sitter med meldingen, den åpne undersøkelsen. Hvilken start for den, er det som er en bra start for denne ungen og denne bekymringen? Sånn at når man planlegger undersøkelsen, så er det basert på en konkret sammenheng med det barnet undersøkelsen skal handle om. Ikke standardisert, sjablonmessig utformet undersøkelsesplan, men en konkret plan som retter seg mot det barnets behov og det barnets utfordringsbilde. Hva er formålet? Hva vil jeg oppnå? Hva er formålet med hjembesøk? Det ble også brukt som eksempel her tidligere. Hva er formålet med å be om opplysninger fra lege, helsesøster i skole? Og hvilke spørsmål skal vi stille til lege og helsesøster og skole? Og trenger vi å stille spørsmål til barnehagen sånn i første omgang? Eller er det faktisk i tråd med både skånsomhet, minste inngrepsprinsipp og barnets beste og tilstrekkelig opplysning av saken, at vi nøyer oss med disse tre essensielle instansene først. Og så kan vi gjøre det rett på om vi går videre. Sånne ting vil vi at barnevernstjenesten skal tenke over. Og vi vil hente opp stopppunktene også. Det er jo også noe av det vi er opptatt av. Hva er det som gjør at en sak plutselig tar en annen retning? Der hadde vi jo nytte av rapporten fra Helsetilsynet tidligere i år, blant annet, denne gjennomgangen av de her seks barnevernssakene som også ble nevnt tidligere i dag, der som nettopp sier noen ting om det også, ikke sant? At hva, her har saken liksom, det startet sånn, og så, oi, her var vi plutselig. Men det er ikke nødvendigvis noe som i saken som sier, som viser hvorfor, hva skjedde nå? Så vi vil legge inn elementer i det systemet som gjør at stopppunktene faktisk blir stopppunktene. At det fanges opp. Så, hva er det vi da driver på med her? For det som er greia, er jo at når jeg har sagt de tingene jeg har sagt nå, og sånn sett prøvd å liksom knytte meg an til det som jeg tidligere har sagt i dag, da, så er det jo et poeng å si noe om at dette er jo ikke, vi er jo ikke det saksbehandlingssystemet. Som Harald viste i sted, så er det et kommunalt digibarnevernprosjekt som utvikle, det som har ansvar for og som sitter i føresettet for å utvikle et nytt saksbehandlingssystem, et nytt fagsystem. Kvalitetssystemet, barnevernsfaglig kvalitetssystem, samspillet med den utviklingen og i den utviklingen. Og vi lager elementer, juridisk og faglig kvalitetsstøtteelementer, som gis en digital innpakning og som kan puttes inn i et fagsystem. Og jeg er jo da, som Marit hintet om, så er jeg jurist og klinisk barnevernspedagog. Den kliniske godkjenningen min har jeg fra miljøterapifeltet. Og i miljøterapifeltet så er jeg opptatt av hus. Vi bruker hus som metafor. Altså, så er det mer husmetafor enn den kommunale barnevernstjenesten også. Dere skjønner at ikke barnevernsfaglig kvalitetssystem og et barnevernssak er et hus. Men det funker ganske bra, liksom. Det funker ganske bra å tenke litt sånn husmetafor. Nå er det så sent på dagen, og dere trenger litt sånn her tegneserieaktig presentasjon også, det blir bra. Men i hvert fall, se for dere. Man har en grunnmur, man har noe overordnet tak som gir en retning. Man har noen rammer, noen vegger, faglig juridisk støtte. Og inni her er barnevernssaken. Og vi har en plantegning, folkens.
Ikke ta din bokstav. Jeg fikk en kommentar en gang som sa at jeg liksom var hårdt å snakke om det her. Ja, ja, sånn kan du se det. Det her er viktig for oss. Og så er det sånn, jeg savner en utgang fra evalueringen. Og da bare, og det var det du så. Men ikke ta det bokstavlig. Man kommer ut. Man blir ikke for alltid inni der. Men bli med meg på det her da. Fordi det vi er opptatt av da, i Bufdir da, når vi tenker på det her kvalitetssystemet, er se for dere at dere går inn i det her huset som dere viser opp nå. Og da er det naturlig å se for seg at det første man møter er jo denne meldingen som har kommet inn til kommunen, til barnevernstjenesten. Vi tenker da at den kvalitetsstøtten som barnevernstjenesten skal ha tilgang til i det rommet for den avklaringen av bekymringsmeldingen, er den støtten som barnevernstjenesten trenger. Ikke mer. Fordi nettopp for å måtte hjelpe til på det her spørsmålet, hva skal vi nå egentlig gjøre da, i en meldingsavklaring? Kan vi undersøke litt? Kan vi snakke litt? Kan jeg bare ringe litt til familien? Hva trenger vi å vite og kunne noen ting om for at dette skal bli både en juridisk, forsvarlig, god meldingsavklaring, riktig meldingsavklaring, og så faglig, få fram de faglige vurderingene i denne prosessen. Så da tenker vi at inni det rommet for meldingsavklaringen her å håndtere bekymringsmelding, så får barnevernstjenestene kvalitetsstøtte som hjelper dem til å holde seg til oppgaven, men også stoppe opp nok, sånn at det kommer fram de her vurderingene som vi antar foregår i det som avklarer meldingen, eller dem som avklarer meldingen, det blir dokumentert. Hva var det meldingen handlet om? Det vil jo vi at skal bli med over undersøkelsesfasen, eller undersøkelsesperioden. Vi vil jo også at det skal bli med noen betraktninger, men ja, hvorfor, altså hva er det som gjør deg bekymret da? Rundt det her. Hva er det som gjør at du konkluderer, eller at barnevernstjenesten her konkluderer med at denne meldingen skal gå videre til undersøkelse? Dette er jo noe som også barn og foreldre etterlyser. Vi forstår ikke hvorfor, eller nest saken min, jeg forstår ikke hvorfor barnevernstjenesten åpner undersøkelse etter den meldingen når de ikke gjorde det på den meldingen. For det sto ikke noen sted. Så da tenker vi det. Gi en støtte til det, den oppgaven som skal løses, den prosessen man er i. Det som også illustreres her da, er jo at vi ønsker å lage elementer, innholdselementer, kvalitetsstøtte som kan brukes flere plasser. En grunnleggende forståelse som vi tenker skal følge barnevernstjenesten i arbeidet i forløpet i barnevernssaken som sådan. Da må man kunne hente kunnskap om det, og dybdekunnskap og kilder til den forståelsen, også andre plasser enn kun det ene stedet i saken, uten at man må liksom, bla seg tilbake, eller begynne å lete, eller ja, finne ikke tilbake til modellen og sånne ting. Så at man har relativt lett tilgjengelig tilgang til det man trenger å kvalitetsstøtte til enhver tid. Her ser dere en annen variant. Nå har jeg ikke lagt inn den som beskriver behovsområdet, men dette er jo noe av det som dere allerede har vist flere ganger på litt ulike måter. Det som vi tar utgangspunkt i er jo barnets behov i sentrum, de her tre dimensjonene, og så er det jo til sammen 11 behovsområder som er innholdet i de dimensjonene. Og dette er ikke en forelesning om det perspektivet, så jeg går videre, men det er hvertfall noe av det som er grunnleggende for noe av de valgene vi tar da, i dette kvalitetssystemet, hva det skal inneholde, hva det skal være. I tillegg til det her som kalles kunnskapsmodellen om barnets behov i sentrum, eller perspektivmodellen om barnets behov i sentrum, så har vi andre elementer som vi kaller byggeklosser. Og nå begynner jeg å ikke rote meg inn, Harald, i et digitalt univers, men det her med byggeklossebegrepet er en sånn, hva skal jeg si, det er ikke et fellesbegrep mellom det faglige juridiske her og digitale, men det er det også. Det har oppstått fordi at vi trenger sånne felles ord da, for det her, det vi lager Bufdir i kvalitetssystemet, og det som lager Bufdir i det her med informasjonsmodeller og den digitale utviklingen, og hvordan det her skal henge sammen. Og da har vi ulike former for, eller typer elementer, som vi putter ting inn i. Kunnskap,
forskning, perspektiver, altså lovverk, tolkningsutdannelser, hva som helst, inn i ulike former for byggeplasser. Og det ene vi har, som vi ser at vi har mye bruk for, det er noe vi har kalt for reflekterende spørsmål, som nettopp tar sikte på å hente fram barnevernstjenesten, eller de saksbehandlende barnevernstjenesten, tanker om hva, hvilke hypoteser har du nå? Hva tror du at du vet, eller hva vet du, hvilken informasjon sitter du på? Hva er bekymringsfullt i det, og hva gjør du med det? Typisk eksempel på sånn i meldingsavklaringsfasen vil kunne være hva, altså du har lest meldinga, du har tenkt at dette handler om at barnet ikke får dekket sitt behov for beskyttelse, ikke får dekket sitt helsebehov, for eksempel. Og så kan man få spørsmål da, hva du har tystet for det, hva bekymrer, og hvordan kommer den bekymringen til uttrykk? Eller hvordan kommer det til uttrykk det som gjør deg bekymret? Og med en gang man har svart på det, så har man jo også skrevet noe om den vurderingen sin, de tankene man har da, rundt barnets behov i den bekymringsmeldingen. Vi tenker også at et reflekterende spørsmål kan brukes som en byggeplass i denne sammenhengen ved starten av en undersøkelse. Som jeg sa i sted, der vi ønsker at en barnevernstjeneste skal ta stilling til okay, hvilken start på undersøkelsen trenger denne, dette barnet, denne familien, denne saken. Og da ønsker vi å legge til rette for at et naturlig valg vil være å veldig, veldig tidlig vurdere samtaler. Samtaler med foreldre, samtaler med barnet, og deretter lag en konkret plan for undersøkelse. Ikke bare lage en plan og så kjøre på, men en anbefaling om å ha en relasjonell innfallsvinkel på den planleggingen. Fordi at vi har grunn til å tro, da, både etter i dag og tidligere for så vidt, også, men særlig etter i dag, da, rapportene deres er jo at undersøkelsesplanleggingen blir for generell. Så det er et eksempel på reflekterende spørsmål, og så vil vi jo da også se for oss at en kvalitetsstøtte for en undersøkelsessak eller undersøkelsesfase vil jo være å gi da støtte til hvordan planlegger man en samtale med et barn, hvordan planlegger man den første samtalen med barnet, hva er det lurt å tenke på da? Ikke så mye, kanskje. Ja, vi jobber jo så smidig, så vi vet jo ikke hvordan vi skal håndtere det faktisk gjennomføring av samtalen, men i hvert fall vi ser at det å planlegge samtalen med barn er uhyre essensielt. Det gjør seg noen tanker om hva er det barnet her trenger å høre, og hva jeg kan gjøre nå for å trygge familie, barn og så videre. Ja. Det andre vi ser her er for eksempel tekster. Det er en byggekloss for oss, fordi der finner man jo både tekster som for så vidt vi ser at vi skal lage selv, som forteller noe om et område, et behovsområde. Men også tekster i den forstand. Oi! Ja, snakker jeg. Tekster som type dybdekunnskap eller kilder, det vil egentlig bli både tekster men også referanser. Her er litt uklart, eller litt, hva skal jeg si, litt upresist, for at det er for sånn referanser for lovverk, men det vil også være med referanser som sådan. Lovverk, retningslinjer, veiledere, også fagartikler, men i hvert fall kilder som vi ikke lager, men som vi gjør tilgjengelig. Og det er noe av de tilbakemeldingene vi har fått når vi har testet forskjellige greier, er at det å ha lett tilgang til relevant lovverk og relevante tolkningsuttalelser, eller relevante veiledere og retningslinjer, også relevante fagartikler. Det har jeg ikke fått testet, for det har jeg ikke lagt inn, men relevante bestemmelser på rettslig område. Det har vi testet, hvordan det på en måte slår ut, når man sitter der og så, ja, rett inn på paragraf 4-3, for eksempel. Og det høres jo sånn, når dere sitter og tenker, det var jo ikke akkurat krutt, som det ble nevnt her. Det var ikke akkurat krutt, men det er jo ikke sånn i dag. Ikke sant? Se noe med den der og tenke at, ja, det kan også være veldig bra, selv om det er enkelt. Det
Det ser vi, og det jobber vi med. Hva det som må være tilgjengelig i de delene av en sak, som, altså der man når man der man så trenger man det her. Og også etter hvert skal vi begynne å ta stilling til hvilke dybde, hvilken type dybdekunnskap det man kan legge inn i det her som del av den kunnskapsmodellen, for å ha relevant, oppdatert kunnskap om hvordan man forstår et fenomen. Det er jo jeg, og det er jo det, det tenker vi mye på, det her tilgjengeligheten. Hva tror jeg det er at barnevernsfolk i praksis ikke ønsker å være oppdatert, ikke ønsker å lese, ikke ønsker å være en del av, den kunnskapsformidlingen, eller kunnskap, skal jeg si, absorberingen. Men det er noe med når man sitter da, og så skal man begynne å google. Jeg trenger en artikkel om æresrelatert vold, for eksempel. Og så må man begynne ut da, og så må man liksom begynne å google, og så får man det ene og det andre, og så kan man ikke være helt sikker på alt. Så det med at, noe av dette arbeidet vil også handle om på hvilken måte gjøre forsvarlig oppdatert kunnskap tilgjengelig, sånn at man kan gi en støtte gjennom kunnskapsformidling og kunnskapsabsorbering og innhenting. Så er det også, ja, kan jeg si litt om noen andre, liksom kort om andre byggeplassene som skjer her. Det handler litt om sammenhengen mellom, rapporteringsbank og begrepsbank, som, du nevnte som en av andre delprosjektene. Det er jo de her rapporteringene som for eksempel barnevernstjenestene møter i de her statistisk sentralbyrå-rapporteringene, ikke sant? De her ulike kodene. Det er jo også, har også betydning for, støtten som gis i et sånn type system. Hvordan håndterer man dem, og hvordan kommer det til syne, hvordan sorterer man og, gir barnevernssaken sånn sett et uttrykk da, eller en innpakning og en profil ved at man velger det ene framfor det andre. Så vi samarbeider tett med, rapporteringsbank og begrepsbank delprosjektet også selvfølgelig. Både når det gjelder kodelister, rapportering og data-authenting, også det her med definisjoner. Det å gi begrep som brukes en type en entydig definisjon. Og så er det når det begrepet opptrer i et system, så er det her det betyr. Og en samlet, samlet arbeid rundt det. Ja. Vi går litt videre. Her er en annen måte, kanskje litt mer tradisjonell måte som barneansatt, sammenlignet med å se som et hus, hvertfall. Litt mer fase-tankegangen. Bare som en illustrasjon på hvordan vi ser for oss at her kan vi legge inn som del av saksbehandlingssystemet, så kan det legges inn de her ulike byggeklossene som støtteelementer, sånn at man har tilgjengelig en form for støtte juridisk og faglig i det arbeidet man er i og skal gjøre, og den oppgaven man skal løse på en dag. Dette er mer den andre tankegangen, fordi at vi setter jo de her tingene sammen. Vi setter sammen For det å håndtere en bekymringsmelding, så driver vi jobben om å sette sammen byggeplossen barnets behov i sentrum perspektivet, sammen med reflekterende spørsmål, direkte tilgang til relevant lovverk og saksbehandlingsinstruktiv relevant avsnitt, som til sammen utgjør da et verktøy for å håndtere en bekymringsmelding. Som tar i vare på både vurderingsperspektivet, beslutningsperspektivet, og også dermed i hvert fall legger vi til rette for å legge opp til at det skal kunne ta vare på dokumentasjon i betydning av det er de riktige tingene som blir dokumentert. Da nærmer jeg meg skikkelig slutten. Da kan jeg avslutte med dette bildet som sier noen ting om hvordan reisa det har vært, og eller er da hele tiden det å få det her til å, bli digitalt, for at vi, ikke sant, her jobber vi med innholdselementene, og så vil vi jo dit, sant? Det poenget her er at det vi gjør her skal jo gjøres tilgjengelig for folk der, og så må vi gjennom her, informasjonsarkitekter, og det. Altså, der har jeg jo hatt en læringskurve, og min personlige læringskurve har jo vært med heng, ikke sant? Ikke bare bratt, men det å det å snakke om det her på en digital måte å få det. En ting at vi kan tenke, det var skikkelig lurt å gjøre det på den måten. Altså, ja, det ser lurt ut i Word, men
ikke sikkert at det blir lurt digitalt. Så det er en, her er vi opp og ned og frem og tilbake og jobbe med å få det til å henge sammen. Ja, og da sier jeg takk for meg. Tusen takk, og som dere skjønner så blir dette liksom en takke til de som jobber i barnevernet, som skal både være faglig og juridisk, og da er vi veldig spent selvfølgelig hva våre gode venner i NOBO tenker om utfordringene som ble presentert tidligere i dag, og også om liksom noe av det arbeidet som vi gjør her. Så vær så god, Lisbeth Jønnes. Takk for invitasjonen til dette lanseringsseminaret. NOBO er en interesseorganisasjon for det kommunale barnevernet, og vi har medlemmer fra små og store kommuner. Som barnevernledere ønsker vi selvsagt å levere så gode tjenester som mulig ut fra de ressursene som vi har tilgjengelig. Og med det uttrykkelige mål å redde barn, som er en fantastisk oppgave å ha. Det lokale barnevernet må selvfølgelig i en viss grad være tilpasset lokale forhold, men vi mener jo ikke at det er akseptabelt med de store forskjellene som det er mellom barnevernstjenester i dag. Barn og familier må ha rett på likeverdig kvalitet i undersøkelser og i tiltak, uansett hvor de bor. Og som representanter for det kommunale barnevernet kan vi da bare beklage de store forskjellene som er i håndtering av meldinger og undersøkelser, som disse forskningsrapportene viser. Noen av funnene er overraskende for oss. Noen kjenner vi oss ikke helt igjen i. Andre beskrivelser gir oss en aha-opplevelse som vi, på ting som vi skjønner at nå må vi forte oss hjem og gripe fatt i det. Det hadde vi kanskje ikke riktig tenkt på. Og så handler det selvfølgelig veldig mye om utfordringer som vi er godt kjent med, og som er en del av våre daglige lederutfordringer, og som vi jobber med å forbedre hver eneste dag. Noen av oss i styret i NOBO, og det er vel egentlig meg, har vært med så lenge at vi har oss ikke bare husker, men har arbeidet ganske lenge med barnevernet på den tiden da rundskrivpermen var en liten rød A5-rundskrivsperm, hvor det også var plass til permer på de rundskrivene. Og så vet dere at i dag så er alle rundskrivene samlet tettpakka i en samling som er så tjukk som et advokatfirma har tatt penger på å levere. Så praksis og krav til kvalitet og samhandling er jo helt annerledes i dag. Det er radikalt forandret, og at vi nå har et eget fagdirektorat som setter nasjonale faglige stoltheter, så det er faglige standarder, er noe vi selvfølgelig setter stor pris på og er stolte over at vi har fått. Og vi er glad for at vi får lov til å påvirke de prosessene. Men med økte kvalitetskrav så følger det også mer arbeid. Det handler ikke bare om å gjøre ting annerledes, det handler også om å gjøre veldig mye mer av ting. Det handler om å investere tid, man skal tenke seg mer om, for det er jo ikke en ren mekanisk prosess. Vi kan ikke sette hvem som helst inn i disse fine tegningene vi har fått til å håndtere disse systemene. Det må være klokhet for å binde disse systemene sammen. Og vi må bruke tid på faglige støttefunksjoner, kvalitetssikring, veiledning, beslutningsstøtte, og ikke minst på opplæring, for det er ingen grunnutdanning i dag som gir den tilstrekkelige kompetanse for dette svært kompliserte arbeidet som vi driver med. Men det er noen milepæler når det gjelder kvalitet som vi i NOBO
hvert fall trodde at vi hadde rundet, og som vi er veldig overrasket over, og det handler jo egentlig om kvaliteten på håndteringen av melding, altså meldingshåndtering. Det trodde vi egentlig at vi var ganske greit i havn med, overrasket at det er så store forskjeller. Og så har det gått opp for meg nå at vi får faktisk veldig forskjellige signaler fra fylkesmennene våre. Jeg trodde inntil i dag at vi hadde helt klare instrukser på at vi ikke kunne gjøre noe annet enn å kontakte melder under meldingsgjennomgang, og så sier noen av mine kollegaer i NOBA at nei, det, nå har vi fått andre signaler fra fylkesmannen. Så det må det jo gjøres noe med. Det kan ikke gi så forskjellige signaler som det hittil har blitt gitt. I min egen barnevernstjeneste i en middelstor kommune på 35 000 innbyggere har vi siden 2011 fått 17,5 nye stillinger. Og vi ligger fortsatt under landsgjennomsnitt når det gjelder antall fagstillinger per 1000 barn. For alle andre kommuner har jo også fått nye stillinger. Og det er klart at dette har gitt oss et kvalitetsløft. Men det var likevel først i fjor at vi klarte å finne rom for å prioritere opprettelse av et eget mottaksteam, mottaks- og akutteam. Og selvfølgelig har det hevet kvaliteten på vårt arbeid, det å få lov til å spesialisere oss. Og sette av tid til akkurat den administrative oppgaven det er, å få skrevet ned vurderinger og putta det inn i fagprogrammet vårt. Og det er et problem det her med at du starter på en barnevernpedagog eller sosionomutdanning fordi du har lyst til å forholde deg til folk. Du starter ikke fordi du har lyst til å sitte ved skrivebordet og skrive veldig mye. Og så er det selvfølgelig da et tilleggsproblem når vi har fått alle disse stillingene. Det er jo å få rekruttert og lært opp. Og jeg må bare innrømme at jeg har en stor turnover i min tjeneste, og så er vi litt uenige hva egentlig en turnover er, for at når jeg sier turnover så snakker jeg om alle de som begynner og alle de som slutter, og det handler om at jeg har en ung stab, jeg har masse vikarer, jeg har folk ute i fødselspermisjon, og de jeg setter inn som vikarer, de blir jo også gravide, sånn at jeg har 12 medarbeidere som har begynt i år eller i fjor. Vi må selvfølgelig bruke masse tid på å lære dem opp, og vi trenger å gi arbeid i barnevernet høyere status, sånn at folk har lyst til å bli og føler at dette er et arbeid som settes pris på. Og når man kan begynne i Bufetat og tjene mer i året enn man får hos oss, så, og gjør litt mindre, eller har litt mindre å få bli på lærmet. Kanskje ikke skal si noe mer, men om det. Jeg har behov for å påpeke at selv om kvalitet og kapasitet handler om ledelse, kompetanse, systematikk og fagstøtteprogrammer, så handler det også om personalressurser. Vi må ha folk, vi må ha hender, og dette er koder som er ulikt fordelt mellom kommunene. Det vi kanskje var aller mest overrasket over det, når det gjaldt forskernes funn, det var at det ble snakket så lite med barn. Det kjenner vi oss jo, jeg kjenner meg ikke igjen i det. Veldig forundret, fordi jeg trodde at det var det vi virkelig hadde fått et løft på gjennom barnevernsproffene og Landsforening for barnevernsbarn, at vi virkelig har påpekt dette. Vi trodde jo at vi snakket med barn før også, i min tjeneste, men det var først når vi hadde en intern revisjon at vi så hva vi snakket med barn om, at vi fikk en aha-opplevelse og tenkte at dette må vi endre på. Nå snakker vi jo med barn, mener vi da, vi må helt sikkert ha en ny interne revisjon, så snakker vi med barn når meldingen kommer, og så snakker vi med barn underveis om innholdet i undersøkelsen, og så snakker vi med dem om hva som har skjedd, altså konklusjonen. Og det er klart at dette er utfordrende for mange, og så tror man ofte at det handler om minoritetsproblematikk, men det handler jo like mye om oppdragelsespraksis i norske familier. Hvor mye er man vant til å snakke med barn om? Vi deler med barn i dag veldig mye mer enn det mange barnevernsarbeidere selv ville dele med egne barn. Og det er jo de klare politiske og administrative statlige føringene vi har fått om at vi skal snakke med barn om veldig mye.
som og det tar selvfølgelig tid, alt dette arbeidet i, med å snakke med barn tar masse tid. Som ledere må vi ha et aktivt forhold til hvordan vi bruker ressursene våre. Og det er lett å se at vi bruker for mye tid på skriftlighet, og det går det egentlig ikke an å si da, når dere forskere har sagt at, at dere finner litt for lite dokumentasjon. Men vi tror jo også at vi produserer så mye av det man ikke trenger å skrive enda en gang til. Så man må bli flinkere til de prosessene med å dokumentere. Det er mange barn som blir remeldt. Altså det synes jo vi nå også er et problem. At det er at vi gjør så mye tilsynelatende unyttig arbeid da, når det er så få som kommer ut i andre enden med tiltak. Men nå skal jeg lese veldig mye nøyere det dere har lest enn det jeg har fått eller dere har skrevet enn det jeg har fått gjort nå. Men og det er vi også litt uenige om internt i NOBO, det må jeg si, for vi er veldig opptatt av dette med barnevernets mandat, og vi jobber med de gærne ungene. Men personlig så henlegger ikke så veldig mange meldinger i min kommune. Vi har mye remeldinger, og det handler jo, vi ble jo ikke det minste overrasket selvfølgelig over at vi undersøker de samme barna om igjen, sånn som dere forskere ble. For vi vet jo at sånn er det, og det handler jo veldig mye at noen barn får det bedre når vi er inne, sier samarbeidspartnerne våre. Også når vi avslutter så går det en stund, og så får vi det remeldt, for de sier at nå går det dårligere igjen. Og så handler det jo også om hvilke forventninger vi har til hjelpetiltak. Vi har ikke gode nok hjelpetiltak. Og hvordan kan vi forvente at hjelpetiltakene i barnevernet, som ofte har vært ganske dårlig dimensjonert, som vi har mye å gå på når det gjelder innretning, og hvordan kan vi forvente at de som litt nølende tar imot våre hjelpetiltak, skal ha større effekt av det enn den effekten vi for eksempel vet finnes innenfor terapi, voksne, samtykkende mennesker som frivillig oppsøker hjelp. Er ikke det på 15-20%? Jeg vil nesten ikke si når det er så mange forskere som sikkert vet det. Men det er en relativt liten andel som da, på grunn av terapiens innhold, får en bedret effekt. Og så forventer vi at alle som får tiltak i barnevernet, de skal få så innmari god effekt. Og det må altså det er en utfordring, og jeg vet ikke om vi skal lære oss å leve med det heller, men det er en utfordring at vi har en forventning om at det skal bli bedre av at barnevernet er inne, og så har vi kanskje ikke de gode nok tiltakene. Men vi i NOBO har i hvert fall en forventning om at når vi får den nye barnevernsloven på plass, med føringer på at det skal lages kommunale forebyggende planer, så skal vi få et mye bedre tiltaksapparat. På lavterskeltiltak, så det er mye lettere for folk å ta imot. Og så håper jeg også at vi da i Barneverns-Norge kan være med å utvikle hjelpetiltak som handler om mye mer enn den litt smale innretningen vi har hatt hittil. Ikke minst når det gjelder vold. I gamle dager jobbet vi faktisk ikke så veldig mye med vold, når jeg sier gamle dager, altså da på 80-tallet og 90-tallet, vi fikk ikke så veldig mye meldinger. Dette er jo helt klar politisk føring også, barn i Norge skal ikke bli slått. Og da må vi få hjelpetiltak som hjelper alminnelige foreldre til å slutte å slå. Og det handler ikke bare om, altså dere sier at det handler om minoritetsfamilier, og det kan godt være at det gjør det på forsknings, altså statistisk. Men i min kommune så handler det ikke om det. Vi har mange flere norske familier som sliter med det. Men vi gleder oss til kvalitetssystemene som dere arbeider med nå. Takk for meg. Tusen takk, og det er ingen tvil om at det er noen som står i skytsilden hva gjelder på en måte å levere godt barnevern hver eneste dag, og som vi har opptatt også er veldig behjelpelig til oss også med å utvikle kvalitetssystem og mye annet som dere gjør, så takk skal du ha. Da er det en igjen som skal kommentere. Det er Asla Maria Bø Fuglestad fra Mira Sentra. Vær så god. Hei. Ja, jeg heter da Asla Maria Bø Fuglestad, og jeg jobber på Mira Sentra. Og for dere som ikke kjenner til oss, så er det en organisasjon som er et ressurssenter for minoritetskvinner.
Og vi driver med alt fra individuell rådgivning og krisehjelp, som det jeg selv driver med, til kurs i førstehjelp og digital opplæring, språkkafé, rettighetsinformasjon, aktiviteter for unge jenter og mye mer. Men gjennom vårt arbeid så treffer vi mange kvinner som har kontakt med barnevernet. Både kvinner som kommer til oss fordi de har fått en melding om at det er sendt inn en bekymringsmelding, og er redde for hva det betyr, eller kvinner som har gjennom mange år hatt god kontakt og hjelp fra barnevernet, og også en del kvinner som har opplevd at de har mistet omsorgsretten for sine barn. Tidligere så har vi hatt egne støttegrupper for kvinner som har blitt fratatt omsorgen. Det har vi ikke lenger nå, men vi har opparbeidet en del kunnskap om hvordan minoritetskvinner opplever møte med barnevernet. Og vi fungerer også på mange måter som en brobygger ved at vi gir informasjon til de kvinnene som oppsøker oss om hva barnevernet er, og at vi kan tilby ulike støttetiltak, og hvordan de selv kan melde fra til barnevernet hvis det er noe de er bekymret for, og om at det er lurt å samarbeide med barnevernet, for eksempel. Når jeg nå er bedt om å gi en kommentar til disse rapportene, så vil jeg si litt om hvordan vi har erfart at mange minoritetskvinner opplever møte med barnevernet, og hvorvidt det stemmer overens med det som har da kommet fram i disse rapportene. Ja, det er jo viktig å si når man skal si noe om dette, om minoritetskvinners erfaringer med norsk barnevern, at det er jo en veldig sammensatt gruppe, og store forskjeller i hvordan det møtet oppleves. Og det vil jo særlig være avhengig av de omstendighetene de er på i på møte med barnevernet. Og som jeg var inne på, så er det jo en del av de kvinner vi møter som har opplevd barnevernet som en god støttespiller gjennom mange år. Og vi vet at barnevernet gjør en veldig god jobb i mange saker, og at de har et krevende, men uhyre viktig og vanskelig samfunnsoppdrag. Men som dere er kjent med også, så er det jo veldig mange som er redd for barnevernet. Og de frykter å bli fratatt barna sine, og sitter med et inntrykk av at det skal veldig lite til for å miste omsorgen for barn. Vi gjør det vi kan for å betrygge disse kvinnene om at barnevernet ikke fratar foreldre barna sine uten at det er noen grunn til det. Og vi råder dem om å samarbeide med barnevernet, og om å være åpne om sine utfordringer, og ikke motsette seg forslag til tiltak. Og vi informerer om at det også finnes støttetiltak, som mange ikke vet om at finnes. Men det er en stor redsel blant mange. Og den mangelen på tillit gjør jo at det er mange barn som da også mister muligheten til å få hjelp gjennom forebyggende tiltak. Foreldrene tør ikke å oppsøke hjelp selv. Og de kvinnene som har opplevd å bli fratatt omsorgen for sine barn, så gir flertallet uttrykk for at de ikke skjønner hvorfor barnevernet har fratatt dem omsorgen. Og mange forteller at de føler at de ikke har blitt lyttet til, og at de fikk liten grad tilbud om hjelp før omsorgsovertakelse. Og mange forteller at de hadde ønsket seg mer informasjon og opplæring i å mestre morsrollen i et nytt land, og bearbeide traumatiserende hendelser som de kanskje har med seg. Men også for mange av de som ikke har blitt fratatt omsorgen, men som har vært i kontakt med barnevernet, så er det utbredt at de ser på barnevernet som en kontrollør og overvåker, og ikke som en hjelpeinstans. Og noe av grunnen til det kan jo ha sammenheng med det som fremgår av disse rapportene, at minoritetsfamilier er overrepresentert i saker som omhandler mistanke om vold, og at fremgangsmåten til barnevernet da er preget av noen andre sånne etterforskningspregede rutiner som bidrar til å skape denne opplevelsen. Men vi mener også at det er flere andre faktorer som bidrar til dette inntrykket. Vi får inntrykk av at det er en stor mangel på informasjon om hva barnevernet er, og hvordan de jobber,
og hva som er da for eksempel formålet med et hjemmebesøk, som har vært oppe tidligere i dag. Og at det ofte slår dårligere ut for minoritetsfamiliene og deres relasjon til barnevernsansatte. En kvinne forteller for eksempel at hun ble varslet om at barnevernet skulle komme på hjemmebesøk, og at hun da i forkant av dette besøket brukte masse tid på rengjøring, skifte gardiner, lage masse matretter, og at hun var opptatt av at barna ikke skulle forstyrre de voksnes prat under dette møtet, mens den barnevernansatte hadde blitt bekymret for at mor var lite opptatt av barnet, hadde lite øyekontakt med barnet sitt, og at det var først senere at denne kvinnen skjønte at det de barnevernansatte hadde vært opptatt av var å observere samspillet mellom henne og barna. Og som kvinnen hadde visst dette, så hadde hun kanskje gitt barnet mer oppmerksomhet, og kanskje hadde den barnevernansattes konklusjon også vært annerledes. Så som det jo har blitt sagt, og som det fremgår av denne delrapport 4, så er det jo slått fast at det er behov for en større bevissthet om hva som er formålet med for eksempel hjemmebesøk. Og vi mener jo da at det er viktig at denne informasjonen formidles til de som besøkes, sånn at minoritetsfamilier som kanskje sitter med mindre taus kunnskap om hva barnevernet er interessert i å observere, ikke skal lide under denne mangelen på kunnskap. Jeg tror også det er viktig å ikke overvurdere språkkompetansen til en del minoritetsspråklige foreldre. Selv om man kan føre en grei samtale om overfladiske ting, så kan det være utfordrende å forstå samtaler om mer abstrakte temaer og relasjoner og om relasjoner og samspill, for eksempel. Så vi anbefaler derfor mange av de kvinnene som vi er i kontakt med å be om tolk under møtet med barnevernet. Og vi mener det er bekymringsfullt, som det framkom av den delrapport 4, at når disse fokusgruppene ble bedt om å diskutere en sak som omhandlet mistanke om vold hos en familie fra Eritrea, så var det i lite grad tematisert dette med språk- og kommunikasjonsproblemer. Så vi tror altså at det er viktig at det oftere brukes tolk, og at det er en stor bevissthet rundt dette med kommunikasjonsutfordringer med minoritetsforeldre. Det er veldig lett å nedvurdere refleksjonsnivået til personer som ikke behersker språket flytende, eller som kanskje ikke helt forstår hva som blir sagt, og veger seg for å spørre, og svarer uten helt å ha forstått spørsmålet. Og mangel på tolk kan jo også føre til at man føler seg tilsidesatt og nedvurdert i beslutningene som gjøres. Det siste poenget jeg vil trekke fram er behovet for kulturkompetanse. Det har ikke blitt nevnt her i dag, men det står i rapportene at det er et behov for en større bevissthet rundt barnevernets normative blikk. Og det er jo noe vi på Mira-senteret har vært opptatt av lenge. Når barnevernsarbeideren skal vurdere hva som er barns beste, så er jo det en skjønnsmessig vurdering. Og erfaringer Mira-senteret har gjort er at mange barnevernsansatte tar utgangspunkt i en sånn norm for hva som er barns beste, som de tar for gitt, og fortolker ut fra et ganske sånn snevert rammeverk av norske normer, hvor avvik kan anses som mindreverdige. Og mange av de kvinner vi er i kontakt med sier at de føler seg stigmatisert i møte med barnevernet, og opplever at deres tradisjoner og kunnskaper ikke anerkjennes. Så vi mener det er grunn til å frykte at kulturforskjeller i enkelte tilfeller tolkes som omsorgssvikt. Det at mor snakker dårlig norsk, ikke ser barna sine i øynene, lar hun spise med hendene i stedet for med kniv og gaffel, og legger barna sent på kvelden eller tar de med på fest, er eksempel på sånne avvik fra den norske malen som kan nedvurderes hvis man ikke har tilstrekkelig kulturkompetanse. Så vi mener det er viktig at barnevernet har denne kompetansen som gjør dem i stand til å anerkjenne og legge til rette for kulturelle forskjeller i barneoppdragelsen, samtidig som familier med minoritetsbakgrunn også betraktes som særegne individer som ikke kan defineres ut fra sin kulturbakgrunn.
Yes, det var alt for meg. Jeg vil gjerne ha opp Lisbeth og så forskerne, så skal dere få en veldig stor og varm applaus. Og ikke bare stor og varm applaus, men dere skal også få direktoratets krus, som jeg går ut fra dere har gledet dere til i hele dag. Jeg går ut fra derfor dere lot dere overtale til å komme hit. Så stor applaus! Og til dere andre som har sittet her hele dag, lyttet og hørt. Vi håper dere har lært noe. Vi håper at dere tar med dere ny kunnskap hjem, og vi lover at vi fra direktoratets side kommer til å la oss høres fra når det gjelder både kvalitetssystem og andre tiltak for å bistå til at kommunalt barnevern blir bedre, og at brukerne får, hvor står du, Mira, senteret står der, og at brukerne opplever et enda bedre barnevern. Takk skal dere ha, alle sammen.